Ja, så er klokkan 12, og vi får at halda fram vid funden om. Og det neste som er av skrånene til er at formøvende landsfellene noen, Bare Nilsen, for at legge opp til politisk årskifte. Kjør så vel. Ja, bojan åttalagt ganska så alla finns ju ganska sett ut till rättes. Kom bara nära dit. Gör så väl. Ja, det stod lite vi så gav jag uppåting till landsfonden och till gå tecken nu välene narskast. Och det glädjer oss när vi då finns ju fler inlimmar i flocken sista tøyna så det är också som tøyer på att det är en tillgång till flocken lötning och det affektas vi så om. Så nu har jag alla kommit till rättes och gå föringar. Gå sambandsfolk. Först av allt vill jag önska dig en god morgon. Vegna sambandslotten vill jag önska öllum vara hjärtligt välkommen till landsfonden 2019. Bæði tykkun som er møtt her i dag, og öllum tøymon som fylgja okkana allnøtene kring allan heim. Tykkun konnot etta søgnaste landsfundur åren vi skulle til eit folketingsval og til eit løgtingsval. Skjøtt for veljaren møguleikan attur a velja tei ombøyne som tei halda er best egna a røkja folkareislige oppgavene og løysa ter politiske og samfellagslige avbjørnganar som standa fyrir framman. Sambandslokkeren er alltid klarer at eka vi avbyrd. Det setter stor krøv til flokken og öll tei som mynda flokken dagliga. Vi tar skilto til å komme vi boven på hvordan samfunnet skal innrattast. Det gjør vi til fela, og vegna flokken vil jeg takke öllun eldsalom omkring landet, sjálvbøyen og tei som i allar stidløyd gjør oss størst arbeid for okkara flokk. Ikke minst, og i en tøym kommande velstøynon koma tid å være avgjørende for flokken. Velgerafeiløyne er somleis en tøyande part av arbeidet kring landet. For å menna og gjøre politikken til sambandslokken livande utemidlen folk, tikkara innsatser har størst vire for flokken. Vi brinner okkon til vel, oppstillingen er ferdig gongt, og flere nudj og verande velevne er klar. Først og fremst det til velgjerne til sambandslokkenen og gjøre alle månen. Tid halda fast om sambandsvirene og sosialliberale grunntoksjonene. Utan tikkara trofeste og trøttande vilja vær ønsken flokker. Til velgjerne, eldsaler, velgerafelløyene og tingmanningen og i øya flokken, tid og sambandslokkeren. Takk for det. Vi tar i år både i danska forsvarsraren Lars Løkke Rasmussen til Førjar, sammen med konene Sjøldron, og jeg vil i hesson sambandet innskja tøymvaun hjertelig velkommen til Førjar og landsfond tja sambandslokkene. Øysne har vi bøy ombå for i elvene vi okkara fond, ein ombøy for føreska sjukhusverket, Øysne får denne kunning om møguleikar å få større gagg ur orskene og undergrunnene. Her sier hun Atle Gregersen, stjør i Hittenfjord, Paul Veie, iverlakne professor og formøver i Laknafella Førja, og Jana Olavstøtter, Gjerfringer og Gjerfond. De kom oss av Lotekka i de 17. parten av fonden. Her så kommer greia fra om mål som sambandslokkerne setter dagskrona, og nøkra tøtningamest om målene for å framtida sitte velferdssamfunnet i Førjar, og neka som sambandslokkeren for å ræfesta høgt og gjennom kommande samgång og samstarv. Gå og sommål, vevnande få av en gjevande landsfond, hever høvi at områda politiske avbjørngarna i Førjen og i det, og framtida politiske kausene og i viseta. Folketingsval og løgtingsval standa fyrir framman, og tog fer jeg gjøre bo på hvordan vi til sambandslokkenen kunne gjøre oss vinnarar og skapa møguleikar for atter å komme i landsens løslo.
Tøyina i anstå har vi brukt til å brinja flokken til atter at teka vi landsens løslo. Okkara visjoner og politikker for land og folk øya ber uiser at sambandslokkeren for avvarskan og neka borsur politiskt. Folk vil leva minst mulig tås, men mest mulig handling, og vi kunne ikke tås okkon til frambor. Frambordet kommer bare vi å sette seg politisk mål og hava dyrve at teka der nei og avgjørende. Hva det så vi vil vilja? For borgerne vilja vi skapa best og muligheter og trivna for bøtten og ung, skapa trygga karmar for de eldre, hjelpa dem med veiko og avhjelpene. Heromframt vilja vi betre og kappinga for karmar for vinnena, sosialliberala politikk, ta besta fra vinstra og høgra, modernisering av riksfellesskapen, flere kvinner i politikk, og vi vilja flere ung i politikk. Velskreina av sambandsløsningen kom i tøtselig å vise hva det flokkeren vil i framtiden vi okkara samfunnet og vi riksfellesskapen. De velløfter vi gjeva, færre vi øysene takka vi og gjennom kommande samgång og samstarv. Politiska støvan og utgangsstøy i samfunnet alla tøyene i brøyting. Sambandslokkeren let for 24 åren søgjane øyne farger i besta blåma fra seg. Utgangsstøy var godt, vi hadde vent gongtene fra høttafallet til stauran frambor og øtlo nøtjo. Med stauran boskaparvøkstur, folkavøkstur, vaksande arbeidarfjöld, lågt arbeidsløse, med stauran utflutning og størst iuskott og handsjana. Hetta var alt gjørst vi har ført en målrettet en politikk. Vi utvøyer av større tilfondje, nødjar marskneier til okkara vører, frihandelsavtale vid Torskaland, gaua ekong av russiska marskneien, og vi dildo fast vi okkara grunnskipaner i velferden. Hetta tyverre brøtt, boskaparvøksten i elt lytel og ønsken, utlotten som vinka i 500 millioner kroner i sørste år, og hevast lagt arbeidsløse, folkavøkstor, staurar vinnligar uiløver, størst bytjevirksomhet til land og kommunen, avloppet til landskassan og minka nir en helt etter øyne år. Flere politiske avbjørnger standa for framman, og nå framtida tryggja samfunnet, til dømes tryggja fargen betre marknadsreakong, til ES-marknaden, for marvirskere vører, sette i versk vidgjøre trygt for alle føringar, og fremja byggnadsbrøytingar i samfunnet og innan det allmenne. Øysene er jo verilig fer å være sett av grønne orsko. Og gjennom tilfannsbudskapet som det føreska, vita vi av røynton at svøtjen i budskapen kunne være stor. Og tøyre av om at planleggja, leia og styra såleis at disse svøtj ikke gjør å nøyvan skeia av budskapen og elva til kreppo. Styrast skal vi fastar i hånd. Krøvene til helseverket her under vidtjeratrygd og rehabilitering vaksa allsamt. Okkara borgare skulle ikke boja langre enn 30 dager etter å få vidtjer, til okkara borgare oppleva verre luskasko og mistruvna ved å boja etter sjukovidtjer og ikke få neiva ettervidtjer ved rehabilitering. Heromframt misser samfunnet videre og landet fer eike utrøsler til allmennar vøydingar. Sambandslokkeren fer etter virka, og vi setter 30 millioner kroner av året kvart av år frametter. Velstrøye av alvor å byrja. Begge til folketingsvel og løktingsvel. Hetta suttja vid i politiske arbeidene, her ikke tøtninga mykje mål være vidtgjørt og avgrøyd, og ta mest av politiske tjertjennom være bønt inn av velstrøy. Møyloten av føringen vil ha vel nå, og at korsene være blandet av nødtjon, nok særlig årsaka politiska roløygan i samgångene, og ikke være virkesfør i langre tøy. Vi har opplevd drål ved tøyande politiske avgjøren, nekver leisgengare, brottnar mannagångter, bytjegøler, missalit av landstyrsfolk, konfrontasjoner ved okkara grannar og utland, vantande jottan til helseversk og vidtjer i utlandene, og i heila tætje en politiska løslo som ikke vil mekne å sauna og innspåra til politiska arbeid.
Hetta seinaste tøyarskei har vi opplevd en samgång som I verleikan hevur pura óarbeidsfør vegna innanhøysis ósemjur. Tøy det på hakst og tøy at bæði løgtingi og landsstýri vera manna av nutjon, nu nøyest veljaren er rådd opp. Sambandsflokkurin til røyra for alle vel. Flokkurinn valsar ut saman med veljaren til sambandsflokkurin til tøtningamestu malen. Jeg vil her gjøre grøtt at sambandsflokkurin fer til vel ut fra tøym malen og virun som fest i stevneskrona til flokkurin. Det vil sige som en sosialliberal flokkur og en flokkur som vil varvaita og modernisera rykesfellesskapet. Sambandsflokkurin en sosialliberal flokkur og en flokkur som fullt gonger inn for rykesfellesskapet. Stevnusgreien, saman við tjattenvirning av flokkinun, hefur hugsanaliga ta besta fra høgra og fra vinstra og I sinni politikki, omframt anna gott fra altsjåa samfellan. Vi flokkurin við de fleste røyntunum og bestu urslidnum, det har vi vust ta I verliga avstendur. Vi skulle fremhaldande menn okkara samfellan sosialliberalt og I en rykesfellesskapet omframt å skapa grundarlega for politisk samstarve vi ærar flokkar. Vi vilja samstarva vi alla flokkar av tingi. Velskreinar til sambandsløsningen viser politiske kausene for førska samfellet og rykesfellesskapet. Hernast vil alt avgjørende å få gau velevnig å stille opp for flokken som kunne støya fram I allmänna rummen og grøya fra politikken til flokken. Mi viser arbeidet å få et fjellbrøttene I ombående til flokken, beidla stille opp og velja sambandsflokken og såleis for å vitla mynda farger hever både frukt. Vi stille opp vi sterskast manning til kommande velen. Kappingen sessionar I løgtingene verer hør, og bæra løytle måneder I ekkotalen kan avgjøre negg. Det vil si at hvordan løgtingen vil sett saman, omframt samgångemøvleikar og hver fær et ompå av folketing. Til røysning grøtt at bardagen havnene vil alt avgjørende, og hver flokkeren atter kan få flere ompå av ting og et ompå av folketing. Vi har bruk for hverjar I ekkova, og en ekkova kan gjøre atlan månen. Sosiale parsten av stevnene arbeider flokken av menn av velferden. Gauar badnagarar og framkomna skolar, og et halseverk som tek seg av okkon til halsans vikur, og en virkjen ungdommer som får gauar møvlegar at truvast og mennast, vireligur og virkjen alderdømmer I gauon og tryggon håndon, sosialt nettverk I loftartøy med veikastu de snava. Liberale parten av stevnene arbeider flokken at gjeva vinnløgnen betre møvlegar å vinna pengar og menna vinnina til å futja velferden. Ekgång til nutja marsneier, verksetan og lotøk I vinneframskipanen, øysni I rujtjennom, og høskande vinneløgava. Her sast at flokkeren valgt det besta fra vinstra og høgra. Først I budskaperen hever det som holdt godt. Metlagt arbeidsløse og på 1,2% og avlopp av fortjallån. Budskaparæget avvarer I sin nødjas og fragrøying I joar at budskaperen ikke ut I januar som man øyer og som på langere sikt kan gjøres en trobeløyg. Budskaparvoksten møtter til 2,4% I 2018, og vi ikke hatt for prisvøkstre talan om en nullvøkstur av budskapen. Utflutningsvire av vøren minkar vi 800 millioner I 2018, og innflutningsvire hakkar vi 500 millioner. Og her vi avloppet og handelsjaunan etter best 1 åre minkar vi 1,3 milliard, nyer I 300 millioner kroner. Hettar hever beinløys negativ avvarskan av møvleikan for framhaldande budskaparvøkstre til å varvaita og menna okkara velferder tjenester. Landskassaskulden stor, 4,5 milliarder I rentebærande skuld, sverande til omlag 25% av bruttokjørestøkene.
Heva sera gavar tøyer seinaste årene hevur samgongan ikkje golde skuld nyer. Og om vi gjalta gavar 200 millioner kroner om året, tekur det 20 år rinta alla skuldene. Manglande boskaparstøringen i hesson samgångeskøynon hevur verre haldfører til de allmenna, og det bare kommer nås i møte vi lakri inntøkken og tanntøyen kjemur, så verur hall av fudjarleven. Samstundes trustet størst av fløyre og betre allmennar tjenester, og her vi størst trust av utrustelen til landskassan. En framhaldande menning av velferdssamfunnet krever boskaparvøkstur. Sambandslokken heldur at det best at vi framløy okkon til å betre boskaparligt haldfør. Vi skulle brinne okkon i gauon tøyen. Føreske utfordringsvinnan skal etjast at flyta seg fra at være ravurframleiere til å være matvurframleiere. Endamålet virusøking og å skapa fløyre og nødt spennende arbeidsplass her i Førjen. Sambandslokkeren hever en løgtingssamtykt fra 2016 høyta landstrømaffær under samrøyngar om betre ekong til ES-marknaden. Tyverre kon vi stedfesta at ikke utørselig urslut nådd av hesen økenen hertil. Her skal fersetas da, ta vi komma til. Fiskevinnan en av vinnelig hotnestøynen under okkara boskapet og velferdssamfunnet. Tøy skal vinnan vita hva hon hever for å halda seg til. Sambandslokkeren legger opp til at vi researcher okkara tilfunnsjord heven og mest møvlet, mittelen anna ved at alt skal tekast vid til lands, og i mesta mån vi researchast i Førjen. Treiten betre handelsavtaler, ekong til kapital og lønnsamme rakstur. Det skal løysa seg. Enn lengt etter mål skulle vi menna mørvirking av landet. Virusskjøtande fiskjevinne eller tilgångten vi mørvirking byrja langko, ta fiskeren ved vøttur og holdt til lesen av marsknaden som konsumvøra. Tøy neiut vi øyloven og nødje utgjør ombord okkara vøyeføren, og øyloven og nødt skip. Henta tilgångten øyra byrja, ångande og kjøtt. Meira utøkkelige vil sambandslokkeren at skipanen vi oppesølo skal brøytast eller avtekast, menningarkvotnar skulle gjerast værande, omsidningaratlaner og oppbyggingaratlaner fyrir okkara botfiskastånar skulle setast i versk på en av veien, tryggja skal fiskvinni av landet ravarur til mørvirking og virusøking, såleis at vi kunne skapa arbeidsplass kring landet. Utländsk kapital i fiskvinne skal ikke utgjøysast, men vi skulle varvøyda reisratten i Førjen. Og Førjar skulle tekka lot i öllum vikommande altkjøva samstarve om fiskvinne. Elvinnan våren ein av okkara vinnlige hotnastøynum under okkara boskapet og okkara velferdssamfunnet. Elvinnan har staurar atlaner om menning og vøkstur, åttnu eling av landet og ut i havnen. Hette vi til å tryggja en skjøtare framløslo og fyrebyrja lusa og sjukotrobleik. Vi tøkkelige vi sambandslokkeren en optimala skipan av elgjøkken i Førjen, karmar om eling av åpnon heve skulle kannast og granskast, og avsetta regler om fyrebygging av dolking av okkara elfyrum. Sambandslokkeren prekva at om vi setter okkur mål, så kommer vi da mål. Feravinnan var et innsatsøkje fra sambandslokkenen for å skapa nødjar inntøkker til føreska boskapen, og gjerne tøy ta i inntøkker vanta og adlastan. Hetta ikke etnast til fullnar, onkur vil sia og godt, tøy vi ikkje nøval fyrirøyka at takka i møter som ferafolken. Vi skulle minnas til at feravinnan som i en oppbyggigarfase og stendur i vøkstre, tog gjør det stauran tøytning at karmaner for vøkstre og grøyer og støver, såleis at enda vinnegrøyning kan gjerast en tøyande pastor under føreska boskapen. Hetta skal sjálvande gjerast og jaunva vi okkara auspilt og natturo og føresko mentanna, så vidt öll gjerast vinnarar. Meira utøkkelige vi sambandslokkeren gjera nødja og tøyarøskande omgårdslov og tryggjar føresko natturna.
Felagsregler og mannagång til fire, gos og ferafolk øya ferast og i naturen. Av kvarjon året vil omlai 1 milliard av førsk og velførende futja av samla og rydsvøydingene. Hette en tøyande pastor fire at okkara boskapur trygt kan henga saman. Her har trætt kommer vi av flytføren mellom landene, her alle føringar har avkjøpes og frie ekkongt til alle lærestånar i Danmark, få SO-stål og ærar avkjøpes sømter i öllum velfæraskipanen i rujtjene. Hesar veitingar avgjørende fire at vi kunne varvøyde okkara velfærasamfellet. Vere hesar veitingar tikna bostor, skulle skatter og avkjølt hakka månande, og hetta vil de helst vi først til en folka fra flyting. Sambandslokkeren vil halda fast ved boskapelige samstav i rujtfraskapen, og vi vilja virka fire at trytja føringen ønska og liveløgjender som i øron framkomna London, særlig innan felagsmalene, og gjør helseversk, folkepensjoner og særforsorg. Det er boskapelig en tøytning for vinnerne at tarveren av elorsko i fremtøyene vil nøktavur og til en kappingar for en prøys. Her har trætt kommer kreve om grønnar orskoløsner, og at vi forsker okkom fra olje til værande orsko som orskokjelta, og en omstilling som øysene vil spære okkom for nekvar 100 millioner i utrøyslån til innflytning av olje. Neiet å skapa karmar for å kunne øke elframløsene månande til kommande 20 årene, og fremgjøre en liberalisering av elorsko økene. Hetta kan bara gerast innan et rymelig tøyarskøy vi, at öll teka tøk og sleppa fram et vid sin hosgåten og løsnen. Det korsni ikkje nå mykje bara framleia meire elorsko. Det skal nemlig øysne skipaner og tøkne til av brukarasøyne for å kunne teka imot elorsko som øynasta orskokjelta i framtøyene. Ter brøytingar som framtar hier til av samgångene måna til verre løyte og åndsje, og jeg vissar at jeg vet ånka mølløyge heva at noa grønne orskomale i 2030 om øynans elorsko til öll huske og vinnene i fargen ta i skip ikkje og i råkna. Det er tøtninga mykje at disse brøytingar av elorskomarsnaden vera framtar i forståelse og gauon samstarv i kommuner og i vera av sev. Uppskottet til sambandsløsningen om elorskoøkje og å skilja sundur net og tjeneste til sev har finnet politisk underdøkke mellom alle flokkar av tinkje. Et godt infrakjerve livsnerven og gjennom nøymøtans samfellan. Ta være seg bæg innan veakjerve, elorsko og samskifte, og tøy må vi øysen i kommande åren trytja er vi menna og utbyggja at lese, for jeg farger i kommande åren kan være et av heimsens best utbygde London takknelige. Vi skulle være samfunnet og gjøre skap såkave karmar for menning, bæg vinnelige og takknelige, at framtagshoaie og vel utbyggende folk skulle leita seg hentaveien at liva og virka og være vitla skapa vøkstor, menning og nutjar vinnuveier og alt kjava marsnein. Vi nutjar takknene vi ikkje langer et fjærskottet land. Nu har vi öll mølløykan at hava farger som arbeidssted og bosted, høyast arbeidverur og alt kjava marsnein. Tøy skulle vi framhaldande utbyggja hetta tøytningamikla økje. Boskaparæie stedfest i år at samgangar reker en skøyvan boskaparpolitikk, og en konjunkturvikengande politikk, og at EU-skottene til landskassan hava veri og små. Hetta kan skapa en alvarsamma kreppo så at omstående brøytast og alt kjava marsneinon for å selja okkara fiskavører, prisbrøytingar, etla brøytingar og i etterspurninge etla utbånd. Det er ikkje nøktande at landskassen ikkje kan nedgjalla skuld i beste boskapartøyen, og her vi bjolva boskapen til verre tøyer, og skapa et handlefralse at rattare en stabilan boskaparpolitikk. Okkara etterkomarar skulle ikkje arva skuld fra okkon, vi var skilto til å gjalda skuldena nye.
Føreska halseverket tarvar leipande menning og tilleggingar, hever hugsa bæg om primære halseverket, kommunlaknarskipanna og sjukrosverket. Trupult å få neiva tale av kommunlaknon til ymse økene i landen, og det samme galtande vi laknon til imiske serøkene i sjukrosverken. Øysen tarveren av tilbåen til rehabilitering større. Det kommet tøla båre hva at sjukrosverken tarvar kommande i årene bare for å være hatt vi okkara grannaland, og talande om størtøl og nekrar hundratals millioner. Heva så vidt har haft budskapet virak søgnast årene, manglar framvis pengar til et så tøyande i økje som okkara halsverk. Her at rett tarvor av avbøtron i almannaversjonen og uppbyggarversjonen. Og i løtene ver at det bleit og virne ræfest og lagt, og det just hese vire som kunne gjøre av hvers folk eller familie velja at bygva og boløykast her i fargen. Et velvirkande halseverk ein av tutningamest og hotnastøyene i okkara velfra samfunnet. Sambandslokkeren vil du sette neiva ressurser outlet og økje. Sambandslokkeren for å tryggja at det årlige var 30 millioner kroner eika til opprafesting av okkara halseverket, til vidgerartrykt, rehabilitering og ærar avtråkande vidger. Vi skulle her velja hva jeg ser økje skulle være i førsk halseverkene og utgjøre okkom fullt ut av tøymon økje. Sambandslokkeren vil sette versk en av vidgerartrykt her borgaren fra vidger innan en måned. Øysten skulle pasienter ved salarlig sjukon og likamlig sjukon lykastidlast. Føringar skulle være bøgnløys pastor av danske skipene om vidgerartrykt. Ennir til nekk at gjøre halseøkjennom, ikke minst i rehabiliteringen en tøyande tattor, og som framkommer land skulle okkara borgare hava god tilpå om rehabilitering, bæge likamlige, salarlige og sosialt. Det fyrst og fremst for virkeligheten til de anstakka borgarne koma skjøtast gjørlet utatter til å virke liv. Hette samstundes en uilova for samfunnet, og vi får innatter vid til at borgaren kommer ur atter allmenne skipan og skjøtare enn annars. Sambandslokkeren vil ikke spæra oppa vidger utanlands og neivar vidger innanlands. Vi vita at urslitet kan gjerast at vi langene gjør styrare, til folk ikke slipper atter utløyd virke, liv, begge arbeidslige og privat. Sambandslokkeren for Øysten virka fire at bojelistar til sjukra vidger generelt vera stitter, og flokkeren sender viso inn atlan om vidger trygt og i samstarve i rujtjennom. Andre tøyande mål og halsøkjen betre samstarv om sjukra og halsøvidger, sett vera stån en mistøen for diabetesvidger, og vi da finner bøye fra noe nordisk, men som samgångene av en avkjenten årsakon ikke vilja tidje av. CBR-nummer i sjukrosversjonen, nusla og samkøring og felags skrasetting vil det lagt månande om, felags innkjøp av høylevei. Farjar skulle være et velfærdssamfunn for jødl. Vi har en sosiala kontrakt som sier at tøymon som tar hjelp og annars ikke klarer seg i stittre eller langere tøy, skulle ha hjelp fra fellesskapen. Sambandslokkeren vil tøy hakka badnafradrotten i landskatten til familier og ønlige forsørgere, samskipende rehabilitering til folk vi særlig om vidger tørve, tjenester og botilpå, omfram skolatilpå til folk vi brekje, leiebostad til familier som lever under fatakramasjonen, leiebostad til ønlige forsørgere, ungdom og eldre, og endurøysa skattafrie grunnopphattene til folkepensjonister. Sambandslokkeren har fra byrjan motmalt og rønt at innføre atter tannparsten på 540 kroner som ble skåren av grunnopphattene til okkara folkepensjonister. Sambandslokkeren fikk til verre ikke undertøk i tingene for hesson oppskottene. Det skal langt niver om at sambandslokkeren vil tryggja at grunnopphatten atter vil hakka, så pensjonistene få at det tar hava rett til. Utbygging skal tryggja at folk kjøy gauar og kappingar for møleikar, bægje i vinnene og innan til allmenna. Folkaskolen høvudsgrundarleie for menning av okkar ungdomme, tog skulle vi tryggja en tøyaraskande skola
og avverder for bøttene og lærere. Sambandslokkeren vil flere hakre oppbyggingar til okkar høvesvinner, flere lestra bosteier eller løyebøyboer, styrkja handaligar oppbyggingar, styrkja skolatilbud til bøtten vi særlig tørve, samskipa skolaverkje, herunder styrkja og menna folkaskolan, betra folkaskolan, smarre flokkar, styrkja skoladegar og minne omsynnegligt arbeid til lærere. Glæser må og skal gjerast liut beina vegin. Næmingar og lærare skulle ikkje boja meira etter politiska myndlagan. Og for dei unge i atlasar utom land at han har oppbygget seg CPR-nummeren til først lesande og en stor 4 måneder, og tog skal hetta setas i versk som skjøtast. Mentanen en tøyande pastor av okkara samleika. Det greit at gjera vi løyti og anki vi at utvikla og verja okkara mentan, ja så kjøtt at vi kvørst gjør fugler eller fiskor, og til dømes missa pastar av okkara mentanar arve. Tøy vil sambandslokkeren være vidt til bygging av noen nødjon tjåsavne, nødjhøle til tjåpall farja, stålnan av filmskola, og som en part av okkara samleika og jeg vil gjøre krukksavnen og kvelastøyene vi eier og et litt, så løys at hetta øysning kan gjerast en avavertur, pastor og vidjunarsted for vaksande feravinnene. Ein pastor av dementene ligger øysene av stål og utrottene og øren av fellesskapen. Hette til størst gagn for ungdommen at læra standa saman felagsmål og styrkja sosiala grundarleie, nu hette en vaksande trobeløyke mittel ung. Til tarvor av større politiskare avvarskan ur fargen og okkara altsjåa politikk. Farger et ekvelig åpe samfella, vører, tjenester, arbeidsmei og kapitaler som ferast nekk landamorsk i Europa og andre land. Vi da som tjau at det var større rei av målen som vi kom okkon sjølvon, og som vi da var forløyga og vitan til at arbeida vi og løysa. Vi skulle tøy modernisera rujtsfellesskapen atla tøyna og gjøre opp vi kvært vi virkar og kvært vi ikkje virkar. Og atla tøyna gjeva fellesskapen et innihald som nutidagsværande og som først for å teka i motor framtidar avbjørngon. Theresa May hardt krossd i hesson døvun i samband med Brexit, tog hon ikke undertøku i falskjennom. Brexit blei lumpa i jøkkenon, og hon stender etter vi rålagan. Hetta sier okkon at vi skulle ikkje leipa fram av og renna at han har råkjennom ta rempingar i fellesskapen. Førjar parter av heimssamfellanen, og øy at vera vi tar med malen som avvirska og vi kommer okkon. Sambandslokkeren vil til arbeid vi alt av politikk som kan gagna førjon og gjøre til at vi lattare og skjøtare få ekong til spennande marknader og kunne gjøre handelsavtaler som kunne skapa boskaparvøkstor og arbeidsplass i førjon. Målet skal være at færa fra i mesta mån at utvidda ravører til å selja matvører. Vi har som skapar et arbeidsplass og økja peningar i samfunnet kring alt landet. Sambandslokkeren har alltid lagt ent av at dagføra og menna rujtsfellesskapen til der avbjørngar som til øyne hver tøy standa fyrir framman. Sambandslokkeren øynaste flokkor av løgtynge og i verilige vil rujtsfellesskapen. Vi suttja rujtsfellesskapen som en lovfjøl fyrir føringar ut i heim, som stretcher seg fra Norskpølen sår til Mialhavet. Hetta gjør okkara ungdomme og gir heimsborgarar og okkon öllun møveløykar og rattender lengt ut i heim. Som lier i moderniseringen av rujtsfellesskapen skulle vi løysa knuten av utenrikspolitiske heimdalåne til allar foringar skulle borster. Handelspolitikker verilig våren til nødje utenlandspolitikkeren, her vil vinna pening inn til landet. Marska foringar skulle tekas borster, og nu innan halseversk og utbygging. Det ville sjálvande være høskande at 8 førsk og folkevalde ombånen var fast og limur utenrikspolitiske nemndene av Folketing.
Hetta prioriterar jeg okkar på av Folketinget ser høgt og lottakt aktivt i Jesu arbeid. Og et oppskott nå lagt for Løgtinget at avteka folketingshessnar tja føringen. Og nekv tøyre på at det flere og teka undervisen oppskott. Hetta tekur sambandslokkeren alls ikke undervi. Det uskiljande at flokkar vilja skjerja møguleikane for å tryggja velfærdsstøye og møguleikane tja føringen høyast falskje vil nek anna. Min avdan til føringar helt grøy. Velje sambandsombo av Folketinget. Vi tar prekva at førjar få nekv og gau urslit ta i sambandslokkeren hever omboan. Okkara flokkar høyliger, semjesøkjande og samstarvsinnaver. Læt meg slå fast at i rysfellesskapen føringar heimsins frelsaste folk og i heimsins besta samfella. Vi vilja varvaita og utvikla rysfellesskapen. Sambandslokkeren veit at det mittlen velene at flokkeren skal vinna kommande velene, og ikkje 4 til 6 viker av en veldegin. Spårningen hva i okkara loi 6000 veljarar og tøyr som i løtni ikkje velja flokken vil hava okkona seta politiske dagskrona og hva torver og mittlen tar mange malbalkanar og velja flokken og spenner rattliga vutt. Det er om å lusta at ekklaja og velja ut og løysa de mål som gagna brøtt og gagna avabalken vi særlig tarvia hjelp og annars være framsutjen og være på forskant. Sambandslokkeren fyrrøygaver til de kommande velene og til røyjar affæra og gjør et velstrøy. Det stor tøtning at okkara veljare vita hver der heva sambandslokken og hva til kommande velene skulle teka støve til. Vi til sambandslokken meina at fremsta målet av flokken skal være at føringar atler truvast og mennast i okkara fantastiska lande, at tjauum mennest ute og heima vi møguleikon, spennande avbjørngon og fyrdagsemme og skapa framgång og vøkstur fyrir öll, at vinneløyve vitla futja velferna og i öll har jaunbjøs ekong til, at vi lofta og hjelpa dem med veik og boltnon i samfunnet. At samstarv i rysfellesskapen en likil til godt samstarv og økta felags velferd. Åknarskatter skal ikkje settast i versk. Ivertøkker skulle ikkje fremjast om vi vera fri atterstige og ikkje mekna futjingina. Gau sambandsvalg, så mange var årene, og vi hesson lette opp til politisk åraskifte. Framhaldande en gauan landsfond et såmål. Takk for det. Ja, takk for det bare. Vi kommer nå til å ta parsten som heter politisk åraskifte. Og til å vi styrer som vi har gjort i 17 årene, at i stedet for bare at jeg var lest, så tar jeg noen punkt fram som bare nevnte. Og så tar vi et punkt i jøknen, og det ikke atlandet man skal kalle lenka taler, men stort av vimerskinger, spurninger eller oppskått. Og jeg har nesten hva å si at politikere får særlig stort av tog. Alle for at det er lett at andre slipper først og fremst fra meg, men politikere skulle se om de også slipper fra meg. Og det sånn at onker vil slippe å ta seg om akkurat annet enn de evnene som tar seg frem, så vi mulig også til det. Og det er løtt. Og så skal det til for en gøyvan ordenskild si at dette vil strøymas, men det var hun ikke folk og bensjen av tog. Og de som vil ha året, de kunne bare markere. Det første evne som jeg har skrevet nye her, til det som bare sier at okkara borgere skulle ikke boja langere enn 30 dager etter sjukravikker. Dette gjør rettelig lovande og krevjande, men dette realistisk, og hvordan står han dent og gjør sambandslokkeren at ledja og hetta? Hvert sier sambandsfolk til det? Er det nekker som hun at sier akkurat? Ja. Det kan si navnet at jeg kan ta dit. Börja. Ja, det er Inge Mettel. Jeg har alltid gjort ordentlig påstått at vi vilja bjøve og vidtja seg. Men helseverset i forveien lengt under nivå. Så det krever øyla nekv og i bei penken og
orske att vi liksom blöva upprafest och halsverk. Så det var ni att samma flockar vill göra, att få det upp på nivå vid hinner landene. Vi det cirka 20.000 kronor per borgare under kvärt under som vi samarbetar om vi så det kräver ordentlig attack. Så det må vi märker till det. Ja, tack. Vi kan gå klappa vid, ja. Ja, det onkel annars med en mening om att det är? Edva? Jag heter Edva Jakobsen. Allt är ett sera spännande och tydningar mycket attacka för hållt vi i samband med ösne kommande välstroj. Det att du kan stäva tredje det vidtjätrik ger det att du har en nek bättre möjlig ösne för att till nek bojetoj så fast med sjuk och det räcker öle harst men är alltid själv att ha vid en rusfällskap som sambandslocken vill kanske som den enda flocken i frontene så är det för det första sätta väl in i pengon och öllon i samband med akkurat sjukvårdsvers men ösne bruka och vi öppnar för att bruka det samstar som vi tar över rutschen för att nå ett mål och i alla processformer säger att vi kunde göra det samstar vi turistväska som vi är i. Det ger omyndliga större möjligheter till oss och akkurat folk som här bor. Och i skjutar man kommer fram ät och i vitcher skjutar kommer du 4-8 och det räcker så öle harst för alla familjerna. Så absolut 8 av husmålen och vitcher men det kräver verkligen till att det enda kan fortsätta lite som vi sett till innanför Karlsvär och allmänna verk och det som är klart. Tack för. Ja, går det flöjde? Som har sina kom hattar evne. Ja, jag går för. Johan Pettersson, god dag. Heter Eikvilja oververst vi vidtjætsikten. Det kan man säga, årsøken til at vi kanskje skulle ta som vidtjætsikt, det til at første politikere har mer eller mindre sett stoppare for pengallion stoler fra Danmark i 8 fors. Så la seg at blokken ble fastfristor og ta pengar som var lagt ner til Førska sjukehusverket til Vidger Utlanda ikke vokset så igjen da. Og det vil si at nu tar man at vi gjalda sjálve 4 Vidger Utlanda, men egentlig betaler vi 4 Vidger Utlanda vi pengar som vi partvis får fra Danmark, men som fastfrist. Spurningen hava politikere løyve til at teka rattende fra førskom patienter. Kunne du huske meg det, hans spurningen burde være ventur til at Åren 8 først ta var refusjonsskipan galdande og ble en patienter sendt til Danmark, ja, men så betalte den norske staten vid refusjonsskipan 4 vidtjerna. Og nu har man så politiskt sett fyrir at man tek som nekvar vidtjer heim til færre som møvlet, og det kan være en 4 måneder vidt til at det styttre til å få vidtjerna. Men hiven det kanskje ta en massa visser at vi nekvar føren blir bøytun ekvila langre vidt til at spesialister kommer kanskje typisk færre en kvartal og bøylistan blir langre og langre. Så alltså det ena vidtjärsikten hon absolut nej att få. Men hivna spurningar här vi mist några rättigheter av politiska orsöken som vi som patienter som pastor av det danska rutfällskapen har rätt till. Och jag kan gott också med att han spurningen ösnen blev ventur där man förhållt vi att ta som vidtjärsikten. Tack för det. Ja, Ragnar Isaksen väl för sambandslotchen. Jag måste säga vi vill ju vi gör det och halsversionen så är alltid att jag har något ser gott av halsversionen. Nu 500 år jag har ferast necknir och sjukhuset till Kanigar i en kroniska sjukdom. Så det är helt klart något som jag vill arbeta hårt för till kommande väl.
man snackar nek om det futjarliga och själva det ska vara vi, men till ölen ek för det här ösn att vi skulle arbeta vid till förskolsversionen, alltså vi lagt någon och öron här på den här så att inte är av mega mer så stroj mellan parterna att man för alla sjukgrus någon inte orda vill lusta efter serfröing någon nere i Danmark. Nu har vi så bara vi sjukgrus att göra. Det är skär av andra mycket för oss som patienter. I mån för alla kunder ligger i Köpenhamn. Men ska det så ut alla sjukgrus så vill ju ölla gärna att det kunna lusta efter serfröing nere. Så det är pengarna skulle till, det ordnar vi på, men att vi arbetar ölan vi att knyta starkare band mellan hälsovården. Tack för. Så det Rosa Samuelsen. Tack för det. Det är inte evigt om att vi skulle ha vidare tryckt innanför landsjukhuset. Men det är en område att vi ser vågare att kvart är vidare tryckt. Och vi arbetar nek vid rehabilitering eller endemänning. Så är det mer än vidare. Det är en vidare i Brajonhöpe som täcker över inte bara sjukhusverket men även innanför allmännaverket, skolan, ser namn. Så att det är öliga områden att vi tar den breja och stora packan. Och här var en överskipad rehabiliteringslov som nu ligger ett uppskott i lagtingen som undrar mig otroliga nekv, hiveli och sulta. Nu så är han lektorn jord. Och jag såg att det är en förlångning av malen och ligger uppe om januarmanna. Och det ligger stadväck. En så tojande parster av åkra samfälla ligger och bojar att göra en endemänningar eller rehabiliteringsattlan för följer. Och i Brajonhöpe tar det kommer till. Vi ser att särskilt tar det kommer till böten och familjer med särskilt törve är vi rättliga stora efterpatar. Vi tar inte kipa vidskifter till. Och lukar det att teatret så har vi ett eisne föräldrar som är eller böten som växer upp i hemmen här som föräldrar är salarsjuk. Eller här som böten växer upp i hemmen här som rosträcka eller rosävnere. Här tycker onken hånd om böten det. Det är en frivillig fällskap som tar hånd om det. Och ärastan är det en lovar trycka av ratter av bötterna vi är indri. Så att vi kör att sikt ja, men vi skulle också vågare och i Brajonhöpe och i en rehabiliteringsform. Här som psykiskt, fysiskt, socialt, likamliga, salarliga och socialt. Är otroligt område. Tack för. Ja, så är det Marius och vi tar öjnatten av han till Björn i Morgösne och så färar vi till nästa övne. Ja, jag heter Marius Dam och här har vi arbetat på Udja sjukhusstånd och så arbetar jag som lakne ute dagliga och därför är jag göra några andra träet. Men vi gör sikten, hon är öliga att ha finna, måste man säga, sätta dagskrav i förrjön. Men i nekvar är faktiskt har vi kanske haft en vuxen i sjukhusversionen, men till lagt där så mycket nekvar fler uppgaver och sjukhusverket av vuxen helst är allt och lite. Det är gott att ha en vision. Hon kostar inte. Men skulle vi ha en vidare tryckt så må vi inte ha fakta på det. Och det är att vi manglar fagfolk, vi manglar laknar i och hälsoverket. Och här må den politiska myndigheten sätta penning av, så att vi får faglig och expertis i form av laknar och sjukhusstrån och hälsoverket och sjukhusverket och det kostar pengar. Här är denna vision, så skulle vi eisen rinta för det som kostar. Jag halte att vi skulle rinta det som det kostar, då jag till gang för föringar. Till nek som bor allt och lunch efter vidger. Jag tar sig och jar vi en så säger nu att han affär att vita vad han kunde göra för att släppa och land då tog han helt här. Nu är han ute på 12 fjärs och han är boja i 3-4 år för att komma till en kanning så skulle
tacka avgjør om hva det skulle gerast, og nu visste jeg hva det skulle gerast, og då skulle jeg boja en 2 år træt. Det helt av var for lunge, å boja for å gjøre et inngrep som tog några minutter, og det helt samtidig nå. Vi må gjøre det bedre, vi skulle ha videre trygt til fargen, og den politiske myndelagen som på elektrikstånd, må ha gjort at her penger som skulle til, for at vi kunne ha fagfolk som kunne takke seg avstyr. Takk for det. Ja, så er det Bjørn, altså til politikerkontoet, så det var jo nok så kjøtt. Ja, jeg skal ikke kjøtt, ja. Jeg har alltid hett om alle tydninga mye, og selvsagt at sambandslokkeren fremst i røyene her og noen. Vi da tar så om hvordan områdene der vi samstarver mellom sykehusverket i Førjen, Danmark og Øysten i Ærestane her som ser for en karriere, men det sannelig Øysten tydninga mye vi samstarver i sykehusverket og i Førjen. Begge av sykehusene kan man si, og i midten til 3 sykehusene. Det har vi ser større tydning. Det som ganger 4 ikke løtene damer mer og ikke særlig, til at jeg hadde det smarre sykehusene jeg har løgjerne har sagt seg urstarv, vi har ikke noe løgjere kommer, og man er tås om å samskipa og flyta oppgaver som og snitta bojelister og samskipa, men jeg hadde ikke tatt gangen av kjøtt. Og som Marius Stam og Øystein nevnte, så er det ressurser som skulle til bei folk, og Øystein omstøver, altså høler og annet som kanskje til dømes av Klappskar sjukhus er vanligere av Somon Dalton. Og til øyer av være tidlig vi og samstarve med den sjukhusen så vi klarer at her så vi kunne her i Førjen så kjøtt som mulig, og så samstarve ut etter Øysten. Det må ikke glemmes. Takk for det. Ja, Tortis for å lykke året, men så får det neste av nettene. Det er en ting som mangler ut i førska sjukhusvesenet. Og det er ikke bare 8, men flere dømer om. Og det er de som kom i klem om middelen i London. At nå, som Mario sier, det mangler helt utrolig nek ved laknon, serlaknon og alle mulige. Og av det samme så er det såleis at jeg har en av familien som er kommet i klemmen av middelen til at hun skal ha servitjer innan tannen. Hun har ikke kjolkabein som ånder. Og tog var ønsken her i Førjen som kunne gjøre dette her, og tog nødtes hun å flytta nyer. Og jeg lykket som kom i klemmene her, om å få seg en dansk adresse, men samstånds bor hun i Førjen. Og jeg kom til klemmene ved at nå skatte. Hun ble skattet nere og skattet her, og det ganger bare ikke. Vi tar så negv som føringer mangler av øtlån møvelen. Men det blir bare ikke hårst, og tar man sier noe, så vi ikke lyst etter. Og det er negv andre ting som eisene mangler i det føriske samfunnet. At nå, Etlesheimer til psykesjuk. Det mangler alvorlige. Alt vil bare sett inn av et almennelig sjukhus. Vi mangler eisene heimer til yngre folk som er kommet og til støv og at det ikke fungerer mer i samfunnet. Her mangler vi deisene. Og vi sørger øtlese dømene, og mange av teimene flyter av landet noen til ikke verand her i Førjen. Og det alltid ikke er godt. Vi er øtla vi her, og et samfunnet som ikke kan bjerge teimene, eller ja, fra at heva det bedre, kan bjerge teimene som er sjuk, er et vanlig samfunnet. Det vil jeg si. Vi får så til neste evne. Formen vil si at ferievinnen hun skal kjipes i januar vi okkara avspilt og natturo og føreskomentene, så vil alle være vinnere. Det er røysespurningen om feriefolk og for så vidt østene føringer skulle ha løyvi å genga frukt som de sjølve vilja og i fjallene. Hva sier folk om det? Ja, jeg er Hans Christian Armansen. Jeg har faktisk på en eller annen måte ombøyret det her fra Heltja. De kjenner seg synd privat, så oss. Og grunnen til det er klart for å finne seg frem. Men til jeg vet, her i Førjen har man gjort snakk for ferie vi nå, alt godt om det. Men er samtidig også festebønde.
Och det räcker inte mer personliga men är det festivalrösne och problemet är att vi har en allmänna stål i förjon, Vesterfjord Island, som får allmänna pengar är rotta runt vi och som edgar folk och skalt bryter lovna kvantan är vi einast inte. Tog ni också med vidare från politikerna in här. Här går sen två som festivalrösne. Kan det göra vitt här? Det var det som jag vill. Ja. Ja, inte släpper om på jag spårningar, men det var ett ämne som bara var en ja, men det här stannar fast. Men jag just för andra här var man kommer att höra oss, ne? Nej, jo, det var. Ja, god dag, är det Johansson. Flera vinnare som vinner är fundament otroligt nog och det som jag har en annan vinkel på så här vuxna färravinnare i Eisne. Grunden till att färravinnarna har kunnat växa sig så stora så kort det är att de har haft möjligheter till döms utlägg. Airbnb till en utläggsmöjlighet som har gjort det att de har hacka sonjatal i för att övernattningsmöjligheten vi flera 100,000. Det är just att de har i höra kunna finna sig här ända vuxen i färravinna. Nu är nya regler sätter i giltigt vi vill inte skatte, och så heter det skattad döms. Det är vanliga folk som har en hus som lejer det ut i Airbnb. Och nu får det alltså hon är ju fullt skattskyldig. Hvis du har en fälla som är en hus, lejer det ut, så är det eisne, det har ju sjön betalt partafällaskatter så vidare, men då har du fått land fradrag. Men det här som lejer det ut privat, det har faktiskt en öjliga luttland fradrag. Det är också differentiera i mitten, är det fällas lejer ut eller är det en privatpersoner lejer ut, och det halde är faktiskt inte rätt och i mån till de uppgifterna som bara privat lösa och som är en kämpe uppgave. Då utan hända här möjligheten att leja ut privat och i Airbnb så hade jag slett inte haft han vuxen i färravinnare som åker här det. Långt ifrån. Mina uträkningar visar att nökel i fjör och i Ajan har haft cirka 125,000 övernattningar privat. Och det är mera än vad uthotellen har varit för att bjöa. Så hade skulle inte lycka här i mente så att du inte komma till att skatta här folken så hårt att de säger att det här tøymogras inte får oss vi och droppa det där. Så kan det föra till att det blir färre bostäder till utlägg. Allt annat lycka kommer till att göra att det som är efter, det kommer att hacka priserna och gräva sig i Island kan det göra det. Det har vi förde en minskning i förra folketalen på 20 år, bara på 8 år, vid att du pressar sig prisskruvarna till döms övernattningar. Ja, så är Ivan. Ja, nu vill jag inte ta året så helt jag skulle kanske göra lite utskott till det nu. En väljare funnit i till kommunvalet. Tack om jag nämna att vet vi ju förra vinne att felön i Atlantsflå och norren och alla hade gjort det öligt arbete för att få förra för landet men det så kom och han har flowet den där stora kajkanten där. Så hej einläses för han inte nog att bjöa. Och I halde einläses här är vi det att flera folk tamparsen till flottning han har det sen stod ju en marknad för sig väl och flera folk en rikva flera folk kommer landet men nu är det här och är du klara att ta emot dem. Och måste ta svär är nej. Jag halde alla diskussioner runt om färger. Vi har gjort business till att Ramsarök. Och Ramsar har alltid de flesta vita vad det är. Det är ett land internationellt som ska välja fågel och annan plantorna och menar vi är färger allt att Ramsarök som det är. Mycket som har valt som Ramsarök till London är där, men färger är allt att Ramsarök som det är.
Og avgengeren halde og nottuna tjokkum, han sast øyla vel, og som nøtjum. Nu nevnte Jens Christian Johan at han var festebønd, det er jeg ikke, men jeg er jo åknare og eier nekra gytlen her, og en økje som hinemenn av vattnet er øyla negvitja. Altså, fra det som vi kallar avung fra Gaudstengan ut av Nøybo, her ut av Fossen, her er det økje i fyrje som er påstande i jøgn åre, myknes negvitja i trojamana, men det er økje i jøgn åre som er negv mest vitja. Og det sarst du i det, du sarst regler slita i det. Og jeg halde til at det som gang fyrir nu, til det at hver Hans Jans nu skal bli oss fram til naturen til å gjøre opplevingar, det mener jeg grunnen er skreft. Jeg mener til at allmenn skulle helt være inn, og sagt til at vi velger nøkker økjer ut i Vavon, 3, 4, 5, Norrøtjon, Sori, Atlasest, så lest til at fyrir meg vei til at det er nøkker økjer som jeg kan færa til og vitja og kanskje betala fyrir. Det som nu halde til at problemet er bare til at alt vilja tjena pengar på et eller annet nu fyrravinni. Det er å si hvis du velur 4 økje bursjord, så sier han 50 eller satt eller kjente, jeg krever min økje, jeg tjener unga pengar på et her. Og hvis vi nu bare får gjøre notterne opp til skotel, som i halde ligger einledes luft, vi røyner at røyner kipa da, men notterne tjokken er så vibretjen at vi har ikke råd til at offre henne og lete kunne hans Jans gengar som han vil. At føringar har gynnt spaseret en sundagstur vi bøtten og vist av fuglar og reier og anna. Det er alltid det skal ha løy til, men at fyrre med over nu i en trutja fyra, vi tog som Alonja, togjen av fyrre mann, at hun skal ta genga alt av rundt, det mener jeg grunnleggende skrift. Og tog er alltid det at vi eier velja nøkker ut, gjør det attraktivt, vi gøtum og skulle folk kunne sitte oss nye, at nøyda naturene og hvila seg og så jeg sier. Men her til slett kom den. Takk for. Ja, så er det Johan Dahl. Ja, jeg hadde til virkemant diskusjon om ferievennen. Det var jeg selv vidt til at få hjertene til ferievennen økta til til hun ble, og lagt av strategiene som med lukkfri ferievennen i 2011-12. Men ta hei man ikke nægre atlan for til innledes ferievenner, og til halde jeg være kanskje en beinans årsøk fra kanskje de lokale i økene. Det var jo skjellende av å spille vi halde i begynnelse. Og nu er gissa takkar om bøndene. Jeg halde bøndene selv åtti at være kanskje eisne mer aktiv i ferievennen i Høpi. Og vi til å skapt fordrer for at ferievennen ble suksess, heldre enn ble noe annet her. Og jeg samtidig vi eivet om at man kan skipa det bedre. Skipa det sammen med bøndene. Og så tja menn ganga vi byssen avstandig og troa feriefolk, det halde jeg ikke gjort han. Hette er en vinna som er om alla verna avaverd, men man skal sjåvanlig tage helt for naturen og skipa tingene ordentlige. Og hette her Grenja Røye, som sommer heva, som jeg ikke halde i hjortan, til halde mange fyrirbyrja vi har sett oss ned og snakka, heldre enn at løp av, og få skipa tingene på en skilagå mata, og just ims i økene så som man. Det er kanskje det kvot jo, hvordan flere folk kan komme til ims i økene. Et eller annet fyrir for så vidt. Og annars er samt vi er her, jo tror jeg at Airbnb har vært til som har gjort det at det har vært målet. Og du hadde i eisen til man er at tydja til at man ikke skjer hutja til vinnene vi at skatta det for herlige. Takk for det. Så er det Tortes. Jag stod vi färra jag var långt ut i 2012 vägna Sörvox Bigdara. Och här var det nämligen ute i landstånden och nämligen tog sig om akkurat Mykines. Då jag sa för mig att hvis ötlöse färra följande kommer till landet så kommer de att sluta och på öppna på en eller annan måte. Och var ju ute vid att man kunde teacha ett gjalt fra kvarjon feriefolket som kom opp av Mykines, og det er helt og der ikke for å være så nevnt. Jeg sier jo, det skulle være nevnt nok. Vi tar tyrlene, og vi tar båten som sykler ut. Det skulle være nevnt nok at det ikke er avkjalt, lagt den åman og selve billettene. Og så gjørs kanskje en roktskap opp 3 måneder eller et eller annet. Men at så pengene får til å bøter og ødne. Det var det som jeg var langt ute i 2012, men ingen lurte gjett.
tyvärr. Ja. Så där Paul Haun är vi för till nästa ämne. Ja, Paul Haun Klaksvik. Jeg ikke så bänge för turismen som så. Men jeg må også om ta han John Morgensen synger Dubbelmølle. Vi skal altså etter at dette landet ikke blir voldtid. Og ta også om at her som jeg har gått skruppe med å fiske, her stender han utenavbygninger. Til kjøtt han fjøre etter. Det skal også være nægget til bøttene, de kommende bøttene som kommer fra født her i Førjøen, at det her var nægget mer enn da nødvendig takkene å vite hva den fjøre er, og så framveis. Det hadde jeg visst altså grøva lett. Takk for det. Ja tack, vi får till nästa ämne. Nu nämnde bara till att ett uppskott ligger i maktingen om att avtacka folkatingsrätterna. Jag vet inte vad sambandsfolk kallt om det här, men låt oss höra några skönar mig. Är det kan nog säga några ord om det? God morgon. Bara tack för en god formansförgreing. Det var särskilt ett som jag häftar med vi som kan få öliga stora fylgjer för att folkatingsväl, komma folkatingsväl. David Cameron och i Bretland har problemer innan Rydges och i den politiska flotten. Så han lever att han ser bara för att folk skulle ju stämma om att färra bort ur ES. Och det som har fyllt vi och i Bretland är det. Det är suttja hur så stor flötjan och hur så lukkelig stövan då man inte vet vad man skall vid en folkatkvöv. Nu har en av åkara flockna för Jon Tjåvals flockren innan husets trobläggar, avbjörngar. Skal man stilla upp eller skal man inte stilla upp? Nu har vi så löktesformar tjåkon kom vi en uppskott om att vi avtaka folkatingsomboen. Janna flockren för ringkväll säger nej, här kommer vi slukna uppskott i 2001. Kjolstorflocken har själva lagt samma uppskott fram. Så att jag tycker hetta för att ha avvarskan och är folkatingsväl. Och det kan nästan hjälpa att vi verkligen nu stand upp för åkara heimastyreslov. Då i heimastyresloven säger i sån grundhugsjå att vi har några felagsmål som regerar runt om åkara rydgesfällskap och till det som hattar uppskottet gånger ut på. Og hatt Janna flokkren, som vi i samgångene, sammen vi med flokkene, at teka folketingsomboene av til grundleggende inne i heimastyrslovene, til grundleggende inne i grunnlovene, så det nekv alvorligere enn bare et eller annet flipp at vi er en flokke at som er stidlet opp, og som jeg ikke har stidlet opp. Pengene vil jeg gjerne ha, Tjåvel, det vil jeg. Money talks. Men vi skulle færa hardt etter oss ned, vi stedde opp, vi teka felasmål alvorligt, og det kan godt være, så som stod og liker nå, at det er et oppskott for jøkkenen. Men heldigvis, det er et oppskott til samtidig, så det er brøyter ikke. Det er bare et signal fra enkelt om tinglimon inn i en flott. Men alvorligt kan det godt bli. Takk for det. Jag kan köra med mig där alltså. Det ständer i grundlagen jag föregår jag rätt till två folkar som på. Så det är utlockas självt. Så hinner folkarna inte vilja att det är så lätt hålla väst upp. Vi ska också locka folk. Men jag kan som jag har sagt om att det riktigt få check här i matta ämne så ett var du fast ja tack för det som kom. Jag har alltid att vara en pastor av en folkningsmanning över seriös tutning. Du vet vi har så omyntliga störst samstarv mellan Sverige och Danmark. Vi har alltid en rysfällskap så oj samstarv vara ganska näst större. Vi ska inte rejas för att bruka alla tar mittlar och alla som möjligheter som är då. Vi såg också så lagt och ungdomar här vi är färra nyår och att människor så uppbyggning och så lagt det här vi kommer fram ert. Så och när det bara blir en vännersak och så huxar man inte om tutningen för en kanske blir borstor. Jag tror så vi en manager en fastmånare på Island han säger till det för en vitas lite ska möjligheter det här. Det är så vanvittigt.
och det kan det också bli en vännersak, men jag ser som man Christians anställer upp så får vi boar. Det vi ställer sig ötlen för upp. Och jag alltid vi skulle bruka alla de möjligheter som är och varvöjta akkurat falkanslimer och sälja till välja och satsa på att få att han öjna häsver ganska boar hvis det blir till. Tack för. Så är det Johan Dahl och så får vi till nästa övning att Anna. Ja, men det här som fyra gånger i Tjåvalde är nog så talande för Tjåvalde som helt. Alltså först gjorde det ett stånd vid en mediastånd om först det ville till upp till folkan till lite i flatchen för några veckor så igen. Och blev samt om till ett dryck var samrängar innan flocks. Att det ville till upp. Alltså som om och körde vant att det ville till upp så jag att Lars Løkke och till göra dem nog några miljoner ner i månader plus det att folkadelslimen upp på reisen gärna vill ha så lönna. Så tar självande hanga fast och gärna folkadelslimen. Men jag vill bara säga att självmän som annars atlet som självande tar det stämma samband för visst självande skulle så upp. Och jag hade det att det är viktigt att föringar som helt lägger sig till Jaiman nu kvar och kanske vill släppa det ätagarna säsong och så stämma här efter till att komma till Falklandsvälde och ställa upp till Falklandsvälde och alla att trycka te som sambandslaget sänder för det Rysslandskaben och tar 4 månader som är att vara en part av Ryssland. Tack för det. Vi färdar nu till nästa övning. Bara säger att skibanen vid uppåsöl av fiskeratten ska brötas eller avtakas. Människakvoterna skulle vara värande, han är ju västmänniskor. Och utländska kapitaler i fiskvinnen ska inte uthusas, men vi skulle värvöjda reisratten i förrjunga. Vad säger sambandsfolk om det? Inte några mening, det är gott. Ingen av det kan mening. Jag säger, du blir mer Julia. Nej, jag är Asbjörn, ja. Tid, jag vant att det var ringt att täcka det av direkt. Jag har ju att jag gnickar sig att det ska allt väck. Inte mer. Men att jag kan säkert ta det för då när det kommer samgång så vill det säkert också i mitten här också. Det var några procent nyare eller ett land. Men jag vet alltså tar man göra så snart att man får vinnarna vi alltså det nyttar inte ha. Alltså det är visst ena som är efter nu till är den här uppe på Söland alltså efter den här gå uppskotten som kom ta. Han är bara smarta röjer. Men vi må ha vinnarna vi och så hon det bara också med att bli ett land. Och i mitten där tar lacka där. Och hela är människakvoterna. Jag förstår ju inte men här tar ungen att ta ut. Det tycker jag inte på. Men så var det här han snackar och nu måste helt väl sikna jag bora dicka nu. Nu är äntligen näka för fiskar kommer där grund. Det har vi bo i efter 12 år. Och fast skulle fiskar vara så små och någon efter här måste uppbyggas och ditt och datt. Nu är den stora fisken kommer nej väl sikna nu må han helt inte täckas. Han ska döda av ättliga lokala. Det ser det slett han kör snäll alltså nu och så där bora dicka jag bora dicka. Det var Hans Paul Ström som kom via såna av antalet konefolk upp i norra Kalsöjden. Bora dicka kvinnor eller så. Nu är det kommit alla stan alltså. Till att fiska med fiskar i bojter. Och vi har bojat till naturen som ger det som knäller nu. Så det suckar där här alltså det som kommer på land. Till tjejponsfiskar som vi ser norr Tjocko. Det är en tjej 8 år gammal. Och vad är det här i fjör och för det får vi inte svär på. Det spelar jag omkring er men här kan byta med som låter. Vi får inte svär. Så färre nu inte och herrarna nu på ena vägen och lägga det är äldre män nu som inte tar att säga fra. Faktiskt, de tar inte att säga fra att få några fiskar. Det är väl att stäcka, ja. Särskilt här norra lögn och så tar det var sannliga li och Amundslön och värden till nu och i kvar. Låt han äntligen få några fiskar och så får vi doktor göra.
Ja, så det Jan. Ja, Jan Haldansen. Hvis vi får atle menningarkvoter og oppesøl og hva var det, så ble vi sånn skuffa, og da jeg hukte torra døgn, formaren som sier at alt skulle avtakkast, og oppesølen skulle egentlig vekk. Han sier egentlig det samme som Jørgen. Hvis vi skruva tøyene sint langt etter, så var det vidt en av tøyene som atle få menningarkvoter, men vi fikk han ikke. Vid borgarsjøren som i Tjøvelt nå, han fikk sikkert vinklet av så løsner at det ført til viske, så det var en tryggere inntøkket til kommunen. Men tar som fiska, tar hører ikke hjemme i Vestmanna til dømes, det er ikke grønns kommunskatt. Det er til Kvalpa, til Havnar, til Høsvigar. Så nå greiner han om at jeg får bannet seg at vi ikke finner det. Ta hadde vi da mulig å stifte han ikke opp. Men så hvis vi færre sinter, nå tar jeg til hver skulle gjøre noe fiskmiddelagga også, så var vi den balker sambandsfløsning som ble sett sammen at komme ved en samrengar opplegge. Og ut til samrengar oppleggen, her stemte til, dette som vi var enige om, at det skulle være cirka 15% som skulle færre opp på sølv. Og hva man gjør det til, ja, men det til at man skulle vilja heva noen aktører inn i vinnene i det. Og til kom det noen aktører, men tar jo ikke, hvordan sier man, til tenkt at menningarkvoten som testet det mulig å komme inn i. Hvis vi så færre hitje etter vinnene, særlig til pelagske vinnene, takker vi Norrborg. De første 4 årene, eller 5 årene, han var, fisker han hadde EU-sko på en høyla milliard. En høyla milliard. Og tar vel ikke bygge noe skip til at alt så uttrykt. Og en medvår, eller en fela som EU-sko på 1 milliard, ta kom til bygge en 2, 3, 4 skip nesten. Men problemet er at han har nekk for nekk. Han har nekk for nekk av fisk. Det skipet som vi kjøpte i Norra, det er 12.000 tons av fisk. Og det har 45.000 tons, det er så vi kan ha 4 ærakvoter i fyrir. Så er man for å brøyta opp på solo og takka menningarkvoter av, så heldur man skal fara atter, snegga fingren i hjørna, og hitja etter hvor snegga verilige kvoter, eller hvor snegga verilige løyver skulle være. Og så må man for alt i verene ikke sia at alt skal omføres kan kajka, man må sette prosenttal av, tog jeg prysrun av marsnaden og det som det fova fra Kotlafyr Pelagic, Sora, Foglafyr, han nekk for lav. Har elver for 6 kroner i Kotlafyr, men når har fått det 15. Akkurat samfisk, og det er samme ut. Til egentlig monopolstøv. Virkene øya skipen. Og hatt det som man var bench for før, og hatt det endspeklas på etter, hatt det må man skjer. Det var bra. Takk for det. Så er det Eivind. Ja, det skal være sammen for det. Jeg prøver samtidig igjen at jeg satt eisen og lukta etter døra døgnen, sendingene, boa det igjen her. Og endast ble vi eisen nok så skuffet av at det var ikke særlig negv nytt under solen som kom fram. Jeg halde at den første rundan av sendingene, hon simpelthen halde i var faktisk politisk halde etter at hun var for lengt ut. Hon var totalt lengt ut. Fopp, en joke, fidus, altså for man kalla folk som byrja i vinnene for fopp og fidus og en joke, det mener jeg at rent politisk en sånn lavmarsje, det gjør for det. Men okej, la ta affæra. Alle velfærdsserfrøringene sier til at fiskvinnene atter hesfinner for å være til som er det avgjørende for velstrøye. Og jeg var ikke hvordan jeg langt viderekommende, som jeg sier så vel. Jeg var helst langt i hinlandfløkene, men okej, at det god skjer vi da finner en nødgjerne fiskvinnene nødskipen. Og hver i menningarkvoten er oppsøllene det som fyller mest. Nå nevnte farmeren var at menningarkvoten er kommet for å være. Men menningarkvoten er ensamadler, tykker vi hvis det standa ensamadler og ikke andre mulighet å være, så tykker vi ikke det er lønnet til. Oppsøllene, henne er man øde immigrassammer om, høyest, jeg så lurt til det vi ikke gjør skvelde,
hörde förmannen i buskaparan säga till att han helt till att allt skulle upp av Uppsala. Nu ska jag köra en mening om Uppsala. Men en lärare så halde jag till att man är så skjuter att vända tummen ner. Man är skjuter att lägga bein för det. Alltså upp människokvoterna har viskat nu i ett år, eller ett år. Och till att säga att skulle tingen inte ha tog till att lukka som att arbetsjöknen, alltså kunde vi att något år säga till att människokvoterna är fiasko. Kunde vi att något år säga till att Uppsala inte rikkar. Vi sa att han har 18 månader till att kvotaskipan var obruklig. Men vi och påstånd att vi har haft en kvotaskipa. Vi har i princip något haft en kvotaskipa. Så hade han 18 månader. Vad kan vi bruka 18 månader till? Vi har haft en fiskeskipan 20 år. Jag vill inte fortælla det kunde rikkar. Så jag halde det man ska anse efter att inte vara för avgjörder, inte för att det är för armarna upp om hötte av Uppsala. Och det är einfalt och orsak det vet inte. Och då halde det att man ska vara synde pura samdo, man ska vara synde värden i just ner alltså. Och lätta nu stanta sina runt och hade vi haft och synar tog och tema i bara weekenda och det kan gå se det var en outförjävlig ger under senaste samgång som är isma pastor att fiskvinnan blev utlåda så som blev. Hade vi inte haft just det. Hade vi haft allt om man uppsölta Gustav Parsten som vi fick av pelagiska vinner. Hade hej hon stegen uppsölta. Ja, men så hej allmän myndigheten rätten att säga att det ska göra det framtiden. Men vi kan göra det vi går det ut här som hade näck från undan. Ja, det enda ut att man går det ut till Lundebåt. Är minst att det blev gjort jölde på sig ut att nu manglar bara sandbåtar att ge ut till. Ja, så långt för man här. Och det må jag så bara säga att det var en skal jag så eisen tack på min kappa att det var en skrivage. Då det kommer till utländska organisationer bara det är stort där totalt osamt. Totalt osamt. Det är några kapital i föring till att vi har några fiskar i själv. Tack för det. Ja, så där Björn. Ja, tack för det. Det är fiskvinner som nu är det blev ju inte ondaligt. Det som är alltid stor tutning till att vi får sån näckborster ur fiskvinner som möjligt och han kastar såna ävsar som överhuvud möjligt till samhället. Och det har inte varit landskassans första uppgave att röjna krävja eller sikva atlan märken ur vinnen. Jag hade det mest som det som det kan gå ut på det. Vi skulle ha uppsöle, vi skulle ha outjöld, outjöld som dränar lika som kapitalen ur vinnen. Manskapet för minne på sjur och röjna för oss till minne på sjur och partafällaskatter och andra minkar. Så är alltid att och gör att ökning ut i landet kan ska stanna värre ut än det vill det görst. Det damer man alls inte. Är alltid det tutningar mycket att virne vill låta ut och av vinnan har trycka karmar att viska innan fyra således att vi får så näck som möjligt på sig och inte alltså att jag pratar om uppesöl det blev så där nu att nu var uppesölan senast inte det var inte den rätte som köpte då må vi bröta och det här är vi männingarkvoten att tillfälligtvis ska en borgarstjärna som sitter i samgång kan bestämma kvar enda männingarkvoten för och så är det för kärsta mannen ombord som säger att nu änkrar man att han fick alltså det kan inte vara det rätta an på i vinnarna men nu är det så männingarkvoterna lattnar ut och är vänliga att det är ruiner som man finns där klara sig men till så illa handfärd till att det ligger så långt ut av året att skipen får sig kvoterna är stor alltså ja hundratals av miljoner virus i färd för skejtet till att skipen har inte klara fiske sig ända fisken till det vill ett långsikt det synd där så tema skil för oss då tack för Så det är ett va? Det blir det så ofta att man drar malen upp ända mattan. Är alltid fiskvinnan är blivit sera flotande och han som är innan fiskvinna och ska arbeta innan för sig vinna vet alldeles inte för karma man har man vet slett inte vad sambandslag som vill hästen ösnon. Onkel säger onkel uppsöl onkel säger jag kan saktans leva personligen onkel uppsöl. Jag håller själv att uppsölan är inte vuxen karaktär han som är värre. Och nu melder landslagsmännen ut, nu ska allt bara se upp på sölv och det meter hans är bättre ut och därför rikka bättre.
Och nu har budskapet i jar och säger att alla bossfisk går upp på söl för att göra skipen effektivare. Det hänger själva samman. Man glömmer till att det är trots allt manningar och till folk attan för att ska vinna. Lika så väl som det är attan för alla andra större landen. Här är man öliga bench för rören och en finger utan allt som på i allt fackfäller kommer röring. Men då visar det fiskfilm så kan man bara göra lika till som man vill. Och man har öl ilt av att nackar färdiga fisken då, men jag hade man kan fäknas all mycket. Det var det samma som hände en sista kreppo. I var man ser en vecka var orange fisk och nast och så på att hon så var en rikva fisk och han fiskar var inte alla blev onkel. Det var ösne han svimor, det måste helst glömma. Men i haltet till att ta ut och kör uppsul in så blev det så flotande så i haltet till att det som mot på att fisk han uppsul som vi har inte gagna nokron så att och det rättligt riktigt att ta människor kvar av att ta upp man men nu så var det inte först akkurat här ska man ha mer ska man inte ha mer det blir bara mer och mer flötsas lite höjla också om att det är en vinna som ska livas ner och till ett trots allt och krösunda som ska hålla landen uppe och sen nu och framåt. Tack för det. Ja, så det går nästa. Ja, jag hade gått minna att det är sabbatslocker vi är väl vid till att göra det första uppsölen när vi synar tog för en 8 arrangerande. Och jag hade att det häver ett lusgrundarled att det häver ett argument att man häver en uppsöla av en parti av tillfångsten. Man får sett en lucka som en prissak att det som vinnan vill jalta för att få det att mäla runt av det går. Det vinner för eisen pengar för det hvis man får den rätta prisen. Men det som är ännu mer togande att det sambandslocker ska ha en mening om det är att vinnan för en logo som är värant, som är stabil. Inte så att ta i samband och folkavlocker ner i samgång och så är det en skipan och ta i en med anstående så är det att en underskipan. Det må göras ett kompromiss och ta släppa av nävan utan om uppsölen nästan och ska bara vara stabilt så att det blir en avsparster kanske av andakten som är uppsöl. Som helt har först uppkörskip i kvar för att rujulta kvoten ganska en 4-5 för nationell som är med skip är att göra London så det skulle nog klara sig men det skulle ha stabila kameror kvar runt. Och här vill säga att vi må ansa väl efter inte att blöa inte bara lite och man ser att han för att parten av folkavlossningen och bara säga vid det möter Ötland som beranda samgångar ger man ger sig sina egna meningar och eisen att vara då skilja sig bort från folkavlossningen. Så där kan Leo och han vill det sista om hette ävne. Ja, lukka en vinkel in där. Folkavlocken får ut ur samgången och vi fick tillfångstjall in. Det är en samgång. Precis som man ser stödnar imst när man sitter vid husöpperne. Hvis det minnes hos vi såte vid i Pelagska och skulle ha neckfisk uppe på en kjodatøy för att kunna försvära det vid strandarna samregningen. Det var så stora nökter. Vi var simpelthen nødt til å få fisken så kjøtt opp i haven som mulig, for at det var en sterske samregningsstøve i for øtlen hinlanden som søtte, at vi mekna ikke fiske til kvotene som vi avsett i okken. Og til prekva for mer, at det var totalt rett som vi gjør. Hva er hent vi menneskekvotene som står? Hvordan er det fisk opp av dem? Men man setter og kjusser rundt. Dere få tons. Alltså tjej har 3000 tons människor. Här var 8-9000 tons kommer upp ur haven. Och du släpper sig bara via flit i rumar. Inne strandalandet gör dumtrande vröl. Så ut i stöv som så det ta är ungen evium. Jag vet vill ha så mycket stål som möjligt och fiskat upp så kött som möjligt. Och det var grunden för det att vi sitter vid ötland typ Pelagska tillfälligt nytt det. Är pura samtryg att man ska dela det bättre runt. Man behöver släcka inte glömma att det är nämnt. Man ska bara se det. Hatta ökje, så får vi nog fler löver in så att det är rättvist fördelt. Det är alltid fina starten. 15% uppsölle, inte problem. Folk har tagit eisen vi på det. Bara inte där för utjämna hur. Tack för. Ja, som sagt så färdar vi att göra året till andra ävner ösne, men vi får lycka ta ett ävne Aren Holstort. Och det var så snarare bara han nämnde socialliberal och kauserna till flotchen. Och det är rätt imiska för att lägga oj det här. Så spårningen är hur så socialer, hur så liberaler
och hur så konservativer avgör sambandsflockarna vara. Kan jag faktiskt ta. Och det heter väl inte lagt upp här så tar man stort upp hast för snackar att läsa något där. Anchen kan man inte gå Björn Gunnar. Jo, ser jag. Det går meningen om det. Där vi är socialer och liberaler. Jag har alltid särskilt till den liberala hugskjonen. Att det är kvart han häver av liberalism och kanske av Benelux och så vidare, men den liberala hugskjonen så är helt in i teorin om att allt är löft och allt är bara man har nog av så kallat frälse. Att det kan nästan bli diktatorer sig själva. Och det här alltid det ser av tydligande att sambandsflocken har ett grundstöj. Vad är det våra moraliska grundstöj? Är ett och först till diskussion? Eller har man ett mannavirus grundarle som säger att här kommer bara slöja bakom? Vi har vi hade vi mer liberalism för 200 år sedan när man hade träla allt. Ja, för de som hade trälar var det riktigt fint. De hade möjlighet till att få en ekmara borsrur än de hade hos de köpt trälar. Men för trälarna var det inte något ideellt. Kvart är åkrar vidare. Jag har alltid ägt hver människa här vidare. Vi har balloner här så ständer att sambandsflocken är ett samfulla för jöll. I lötene är det inte samfulla för jöll. Vi tar först en döme om det. Men vi har ett döme att trätt och det är ofödda. Det var nästan snack om fostertöka och vi har tog kvinnor och det i kvar och halt det harmligt att samstundes man har gått till som det ska snacka om att en pastor av det är att man ska hålla ut att avhöta till ofödd utan att snacka mer om vad det är. Det är liberalism. Jag hade inte. Jag hade en och kvar att vi har samfället för att märker att ödlar vi. Det är bräckava, det är ofödda, det som inte har fullt vid och skil, ödlar vi. Och det ska inte vara en diskussion, det ska vara till en grundarlig bestånda, till inte en pastor av vad vi kan flyta av våra karmon. Och det hade ska vara värande, betalda en ståndesgrad, eller vi ska inte göra outagen som säger att vi bygger ett kristligt grundstöje. Och här i mitten är det att ett och människa har vidare. Och där vi höra dögn och det om att fosterveratigen som har klumpfödd eller ett och kvart kan rättvist köras till att det är ekonomiskt bättre ganska. Så är det inte gjort den menar vi. Och politiken aldrig till standa fast vid att vi har samfunnet för öll och så må vi handla ut från tog. Så tar det 3 vi kör, det var inte. Det var stort. Jag vill säga så absolut man sambandsflocken vara socialer. Nu snackar jag ut från mig själv. Jag är i Antja. Och jag føler det lika som att enaste fer att vi som Antjer och Antjemän bliver tidsen upp på tunkarna till kyrkene. Jeg gikk enn og arbeide i Iverhold fjers. Og jeg føler meg så mye raskan at jeg tog meg ikke å sette meg hjemme av sofene, for så at søkne hen. Jeg vil slippe å være vi å kjempe for dere landet, og jeg har et arbeid som er naturlig glad for. Men, så er det til. Jeg får sier og skriver kanskje 28 kroner av hver 100. Og det er ikke stått litt alls. Og tog sier jeg som Kim Larsen sier av sinne. Det er til veik om man skal ta hånd om. Tog til røyk og skulle nok klare seg. Marius? Vi får chatta runt detta och vi skulle ha sindra tog till andra underrösten. Ja, jag färdig att säga vi Tortes att det är alltid har något till han den här flöjna ice man är rättliga socialer så sambandsmauer och eller så sambandsflockar. Och annars så hade jag att de flesta åkon som sa och Tortes helt och är han där kvinnan äldre än 70 år. Hon ber sig väl. Men det som jag huxar till är att man har ju request om liberaliseringar och det är färjatele och det är sev och det är hettar och drattar. Man vet inte ordentligt vad allt gånger ut på ett sånt där. Och vi har
så ska allt vara vindorska och så är nejot vi häson och häson. Det som jag också, det då det kommer till liberalisering. Jag var inte mot frambrotten, framstegen. Sev, till en kommunal fällskapar och i textar av elframtid Färjön. Ända målet, du ska få el ut i kvann krok i Färjön. Du ska onkan vinning hava till non-profit fyrdagan. Det är då man mer väl. Nu skulle vi färra bruka vatten, vi ska bruka el. Jag vill inte hava att näkter kunna lycka i sommarhusen nere i Mallorca och Dasa tog att elprisen i Färjön kvinkavur onejut upp tog att man hever liberalisera. Och det här ger att nekko pengar för i lommarna av någon helt favon. Det här ger inte under vi. Hvis hatta skal liberaliseras, så skal det liberaliseras således at det blir non-profit. Vinninger, så skal brukaren få en lagre pris, og vinnaren en lagre pris, så er kappengar for til okkon være godt. Det som vi har hørt fra imuskon fyrtøkken som er liberaliserer utan at det vil liberalisera, og så ryker prisen opp at han og så må bare brukaren gjøre eit. Det han vet her, tendre ljus, jeg skal hyta i min bostad, det gjør så at onker blir millionærer omkring ærestane. Det er ikke under vi. Takk for det. Ja. Imiska meningar. Edmund, tror det sørste som slipper at sier noe metta, så var det allmenn evner at han. Ja, spurningen var hver ligger sambandsflokkeren og sånne her politiske aksanen. Vi pleier å si at det er at vi har trutja soler som bygger an til liberale solene og til sosiale solene, og så bygger an av kristelige mentene grundanlegg. Det er solene. Og jeg har omkring, nå har vi statsministeren, danska statsministeren her, Lars Løkke Rasmussen. Jeg pleide å få denne spurningen i Danmark, hver i sambandslokkeren la, og tar visst jeg vi var en gang sambandslokker, men hver ligger han av hinnon, aksanon, venstre og høyre. Så pleide jeg å forklare de danske politikerne at vi ligger her, og det beste parten av venstre, og det beste parten av jaunaflosjen. Det her vi ligger, og tog spektrum. Og så har vi sambandsfunksjonen av treet. Og videre til flokkeren i Färjön, nu er det skjønt alt at de vil avtake folkeningssessene. Hinneflokkene altså. Tror at det er vi i sambandsflokkene som har negv mest av bjøa føringen. Vi har for det første sjálvræði og okkur sjálvum, vi styrir okkar egna budskap, vi styrir okkar egna viðskiptum. Det som vi vurger Färjön ansomalt, det styrir vi. Det er andre som hever større sjálvstyri enn Färjön. Vi så mata. Og så har vi nekra stævdriftsfyrirmåner, og det standa vid fyrir i sambandsflosjen. Det er ikke annar som stender fyrir tog ordentliga, ærliga. Nekra stævdriftsfyrirmåner som gjør føringon allar hesar ekstra fyrirmåner. Vi kunne arbeide i ødlen ES til dømestøyet av et ES-pass. Det er utlukkende tog at vi som sambandslokker verger etter her. Og så har vi den felles valuta og peningar vi skifter. I en liten land i her heter vi av møvelt. Altså, vi skulle knytast på i akkurat. Og det er stautersfirmån vi det var. Så har vi vergeskipene NATO og så framvegis. Og så nek anna. Karmeren om rujt. Så formaren sier at det skulle ta seg stått, så man gjevast her, men det er oppe i leipar av 4 måneder i sambandsløsjen. Takk for det. Takk, og særlig takk for den nødja titelen. Vi får nå at gjøre åpe for alle evner, og til å si at den som hever alle andre som til vilja ha på hjertet, kunne komme vi til nå. Anfen Brekstein er først.
Og det var ikke for lengt tog til at vi tar var. Hvis man legger alt sammen, i at man sander her. Okkara bådskap til kommande løgningsvel skal ikke være at vi rutla alt atter til det vær. Vi skulle heldur ikke diska småmal som løyti og ikke flyta, det kallar jeg bøylut politiskt underhald. Vi skulle føre en framratrattet politikk i en framkommen samfunn. At høtta vi rutlat atter til det som det vær, å kasta tormål i egene av folk. Vi minnas hvordan nuværende samgångar skulle rutla alt atter, flatskatten og så frametter. Og ikke minst okkar nuværende futjemalara Kristina Hafos lova at flatskatten skulle rutlast atter til de kom til valde. Hever hun gjørst det? Nei, til hon som mengur anna føringar hever nått godt av at nødde skattaskipene som ingen tørre røra til nu løysta seg arbeid. Men til det sagt det ikke einsbetøyende vi at vi ikke vilja gjøre tilleggingar av skipene som setter versk, til det kommer vi til gjøre og det skulle vi eisen gjøre. Da vi kommer til valde atter skulle vi hava ein greian bådskap at vi vil hava okkara fingermesse av ter skipane som vi ikkje halda nøktant. Eitt nu fiskvinn. Hon skal tillegast og stenta til munn, skal vinnan hava tryggare karmar av virka under, som etjar til nøyøløv. Oppesølan oppa 15% skal endurskåa tillegast til at vinnan føler seg tryggan og kan arbeida lengsikta. Slæåret til hesa samgången at vi skulle skatta onormala vinning. Hva det? Hvor skal definera hva normale vinninger og hva onormale vinninger? Man kan hiven hava størst avkast, og man kan hava minne avkast. Hetta hotetje oppfunnet av folk som lute skil hava for vinnu, og ikke vita hva det tås Set et fast skattaprosent, så vinnan veit hva hon skal firhalda seg til, og hervik gjennom nøyeløver til gags for okka land og folk. Vi skulle hitja frametter og ikke føre politikk atretter. Hetta merker at det kan gjøres nøyot at tilja flotjen til okkara nøytøyma samfunnet anno 2019. Utan å genga opp av kompromiss vi okkara tjatnevir, som flokkurinn stendig fyr. Vi skulle hava okkara fingermerker av brøydigar som tøyen krever, og som skulle gjerast. Vi skulle hava greier bådskaper hver flokkurinn stendur, hver kaos flokkurinn skal halda og fære inn i framtøyna. Det kan eisen gjerast nøyot at endurskåa stevneskra flokksin så hon meira sjur vi nøytøyna og okkara framtøy. Vi skulle menna okkara flokk og få græsrøtnar å veksa atter i flokkinum. Her hugsi veljarafølene kring landet, tei i okkara græsrøtter. Leisland skal gjøre alt fyrir å få at herra blåma atter. Ta har vi en sterkan flokk som ombåa kvann krok i okkara landet. Det eisne ser at tøytninga mykje at de unge kjenner seg vel i sambandsflokkin. Vi tar bruk for teimun, unge friske kreftnun, og her vi få nøytøymans friskar vinter at føre okkara flokk inn i framtiden. Nu er ikke nekve etter, men jeg hadde det verst å diskutere om. For at flokken skal veksa nøye til å ha et viske ungmannafella som får aller beste sømter viske under. Så driver vi unge velger til flokken, begge kvinner og menn, til det herlig tiltrangt. Jeg kan ikke lade være, vi hittir i våra bor her, hvordan vi vel kvinner og menn. Det fantastisk, hadde jeg hvordan for okkara flokk affære på vel og på så vel manna ungdomsbor. Hette det som skulle være okkara flokk våre. Så skulle vi vira det til standa fyrir og eisne der bådskap der kommer vi. Vi skulle ha alle politiske skipan atter en arbeidsføra samgang som tjener land til okkara og fölkje som ikke som nu her, hver satt seg sjølven i samgångene, og leisgengere sette dagskran og være kjepte for at skatta borgerens pening for at hver fire at sittande samgången halda fram ved en misetna om politikk. Til søsk kom vi en bådskap til okkara folkevalgte, færre rundt til hvert velgerafella, skipet for fonden og tætje lokalskip for fonden, og tætje evne opp og næromkvarvnen, som vidkommende for lokalsamfunnet og eisen alt landet, og få i her vi græsrøtner av blåma atter. Ta få vi den flokk som følge vil saunas og være parter av i framtiden. Nå da stund til 2 vel, må vi i sambandsflokken for en framadrettet en politikk, halda en greia kaos, bare så la slipper vi atter til å støtna landen og få på folketing. Vi klare å teka vi landsens leisle, ønsker jeg om det. Takk for det.
Ja, så var det Magnus Rasmussen. Ja, god dag, alle sammen. Jeg halte at det som Edmund Johansen var ja, jeg skal ikke stått det. Det er her 4 solene som vi stand av, sambandslokkeren og sambandspolitikkeren, jeg prøver ikke at enda gjøre der. Det av største tøytning jeg vil ha at her vi og i ødlån okkara politikk. Der må lukka nevna det. Rutschfellesskaperen, den solan, den sociala solan, og den liberala solan, og så det kristna mentene støy. At alle okkara politikker bytjer til fundamentet. Vinnan har vært nekka fram mer, vi har tått som fiskvinno, og vi har tått som feravinno. Jeg tenkte å si noe helt få år om elvinna. Det har vært skått sambandsløsning og skjeggvannar, vi vil ikke være vi i noen semjon. Vi var ikke vi i fiskvinno-nøyskipanne, vi var ikke vi i pensjonsnøyskipanne. Tog har vært elementer i som vi ikke kunne gå til. Du vil ikke lete ut av arva silveren, altså hertil og så ikke langer. Men det er ikke vært tåsa så øyne nek om en rettelig brøya semjo, og det om ælelån. Det er vært sånn at samgången atleie gjerene nudja ælelån. På Mikkel som meldte grøtt ut, og en nudja ælelån, og hun var rettelig kolveltant. Men det ble ikke nudja ælelån, men det ble til at man justerer noen ting, og det fikk brøya undertøk her i så sambandslokkeren, og det ble en parstratøy. Mittel annat är att nu kunde vi dela upp i landet och annor slö, alltså och tabla skipa och ut i havet och så vidare. Och några vidskifter blev justera som var nej att justera. Elvinnan en salsensöva, ta vid av det, men vi må inte glömma det att hon ständigt för nästan hälften av utlåtningsvirnen. Så det är rättligt allvarligt. Vi ligger väl här, temperaturen är ideellor till äling och ungefär vi rönt och så vidare. Men det som aldrig avverst, og som faktisk en diskussion, vi kappingar for vi de som vi kappas vi? Altså den første elvinnan kappingar for vita norsk. Og ta også om avgjald og skatter som lagt av elvinnan. Man har skrivet på at hon betaler bæra og i skatten og avgjaldun, altså ikke lønn, men i 400 millioner i 2016. Ja, vinnan, hon ikke med å betala, men spurningen og tas videre igjen etter tid til at det ikke vil så hardt skatta jeg vet ikke kappingar for. Det er alltid sambandslokkeren nøyre at legger seg hjemme, at vi skapar øyne i her vinnende gåa karmar. Vi alltid, tror jeg sier, nå får vi det vidtjen av en alle mann 17 parsten. Vi kan også spyrja han kanskje. At jeg alltid høyla tid at det som arbeider ellingen jeg halte at det er rymlig vel kjipa. Det er alltid. Så sambandslokkeren vi og i brøyens hemjon tar vi føler til at vi ikke selger ut av arvasilver. Så at det å si at sambandslokkeren ikke slett ikke vi og i møterødlen, det passer ikke. Takk for det. Så er det Rosa. Takk for det. Det er ganske mest kjent for å ta oss om rehabilitering og endevending. Og det er for ikke å gjøre nå. Vi har alltid just nok snakk av tog, men jeg slipper ikke til økjent, det er ikke. Men jeg har nå haft en framutjøratt nå enn av tog, og det har vært avløsere i en av badnager. Jeg vil si at det er en framutjøratt som jeg finner ikke forerant. At sånn og være sammen med å bøkt bøtten som til daglig, og sånn hva det er stærfølt som gjør rundt om bøtten. Men jeg må si at jeg tar ikke virkelig under vi nonsfrøynken eller starføkene av badnagøren, det er som sier at normeringene er for lov. Det var ikke ivast. Og min hjertemål er alltid de som har en særlig tørv. Jeg var eisen fremme til at vi er avhverandre, tatt avhverandre av folk som bygger av røktaren. Eisen her, hadde jeg, selv om jeg er tatt på at kommunale og politiske skipene, så hadde jeg eisen her at det er nøyot å sette normeringer. Og ikke minst etter tingene, hvordan folk har vært. At her var en starfolk til 4-6 eldre folk. Ja, jeg er menkan i Novitsjo om at jeg kan hånd til selv. Og det gjør jeg som vi gleder. Men atter til bøttene. Jeg vil si at ofte er det for sent til ikke hånd til bøttene som har særlig en tørv.
bøtnegang badnagar, og tek sina tøy, og du finner det at det et eller annet som skal arbeids vi, og ikke etter hvordan bøtne bonast og mennest. Men tøyen, at komma til sernam, og komma til psykiatrisk hon for lenge. Og ta og så tøyen kommen av bøtne finnes stedfest en diagnose et salalig åregg, eller hva det så gikk det opp at det lagt langere tøy, og en fyrskip man setter versk til et bad. Og baden så avheppig at de kom i skola, og det finnes stedfest når han tørv, så det en løyingavever utan løyka. Ta du knapt når han kommer i en skolastove her som det sitter en lærere til noen 20 bød. Og etter stakkars lytla badene, det var lærere som kjenner alt til det her, det stakkars lytla badene, det fullkomlig oppgiv. Sjoldan det bare at han ene nærmere flottsjonen, men det bare 2 og 3 og 4. Og disse stakkars bøden, det de som missa alt. De kunne være riktig ur flottsjonen, og kanskje jeg ser skipen for sjolvan. Det kunne det godt, men få at det rettet til på. Få at det et menningar atlan til hvordan badene bonas etter forlagende hever. I visst. For familjen til rådgjøving, familjen til stovol, familjen som heilt færen til som skal leva, som badene i familien bruk for det. Hei, det færen ikke. Og i det har vi nekva familjer i førjon. Her som bøden som har ringt, vi har foreldre som har ringt, vi har syskjen som har ringt. Det er ikke tid til hånd om det. Og hvis man spyr av allmannaversjonen, om boilistan, til bøden å få hjelp eller stål, så han ælen lenger. Så at vi har nekva familier som ikke har det godt. Og ta normeringene av badnagørene, og stålene til skolene, og rådgjøvingsfamiliene, alt mangler, så kan ein og hver sette sin ui hvordan badene hever det. Og badene etnast ikke. Badene hever et utrolig stort liv, til kjølt vakse, men ta føle til en galvis her. Ta og feiler nækka, så det min troplage, og eier. Ja, kvært, ikke. Så får heita av flottjen, formannen, og ødelen som stiller opp, at berjas fyr til veikast i akkurat samfunnet. Som onker sier til som klarer seg sjølvan, de klarer seg sjølvan. Men henne, de klarer seg ikke, og de skulle vite for å fele om å hjelpe. Takk for. God dag, alle sambandsmeldere og hører. Jeg en oppstrøyngår, og støtter opp av sambandslesandet. Og faktisk jeg som råser inn i akkurat det samme som hun. Jeg ansatt i Vestmanlands skola som norskfrøyngår til hun tror forspød. Og det her var en negg som her var særlig en tørv. Og det er negg som ikke får det som vi har bruk for. Vidtjærersikt, kjøkninger får vidtjærersikt, men det vi særlig en tørv får ikke. De får stippet ikke. I Danmark har man skipaner om skoler. Man kvar innskolinger, har man en norskfrøyng og kvarjon flotje. I kvarjon hever du ikke til. Du har ikke noen skipaner. Så skal du gjøre alt systemet for å få en diagnose for å få noen stål inna. Og ta, som Rosa sier, det ofte øyelig sent. Nesten for sent. Og folkeskolen for øl. Man skal arbeide inkluderende. Og jeg spyrer, gjør man til? Man inkluderende så man ikke kan lofta til den neggpøtt som har tropelegger. Og derfor er det fram til negg som kommer her og være tropelegger til nå. Så det er vaksande til. Jeg spyrer sin hva menneskelige viren i ære, da jeg alt for bare råkne opp i kroner og øyre. Det samfunnsborgere som skulle ut løyve. Og de har vært simpelthen omgang. Ja, jeg har alltid vært her. Ja, det tror jeg etter, og vi får gjøre kjøttet av, og vi kører omgang på listan og 13 nå, til bare skal dekke sammen om. Eivind, han vil den neste. Ja, jeg sier det samme som vi har kjøtt. For noen vekker siden jeg sette jeg morgen og igjen i frys, da sa jeg at jeg stod på portalen til at Bygdaleie skulle utlustere stater, og nå skulle man lunsje da i Tjejøer. Da skriver jeg en grein, noen om Bygdaleie.
Och allt det här vi utlustering och såna kan det är så säger han sambandsflocken är en liberala flock det är augusti näka så vid inte eja att lukka som att ge tommel nyer i övrigt men allukaväl så halt det här att hvis vi hittar efter någon ting om sövner runt om det vi utlustering så är hon inte alltid det som vänder tommel upp. Och tackar vi bygda lejer så är ongen turer til Butchasla Gastal. Gastal vet ikke hvordan varene bussene jeg bygde alene er. Og til halvt er i 2019 er fra vannet. Vi bør bygge en folk. Og de skulle køyre spøy her og genga i skole i havnene så er det. Og her er det foreldrene som må tenke seg til pastoren. Jeg køyre det en service. Ikke en gang kommer han tjøkken alle servant. Han stekker overlig i bygningen her. Poenget som är nere till är att det allmänna som har några skilter innanför ödmöjlig ökenberg, innanför skola, sjukhus och inte minst samfärslo, letar uppgåvorna från sig. Letar uppgåvorna från sig till en privatna rötja som så i ordan. Men ta avtalarna i rundskrivan, ja, så bröts det inte alltid för att tjej här. Och det är alltid att kasta arbet från sig. Det är att kasta en allmän arbet från sig. Att samfärslan, vi tar så nu om bostäder möjliga och bostäder minst och så det brötes. Spårningen är tar vi för halt vi var tunnel och norra tunnel så var det tog att ånga så skulle långt att köra en 4-5 minuter i färjan. Och spårningen är om vi då lägger upp till det som ett alla för 20 år sedan då 20 år sedan. Det har vi inte. Och spårningen är om en fråga en orsök att det är akkurat det som gör det att vi inte innan samfunnet. Og i Vavon ikke en eneste minnomskole. Det vil si alle ungdommen i Vavon, han får av øtene og måten der. Og til en større sobleidje, at det passes ikke alle tøyer, det ganger havne med alle i tøymer, og tøy det ikke slipper det utsatt. Det er alltid i godskjen ekka som man åtte at hukte på tar man. Men har man lagt opp til å privatisere posta, og samfunns om det, at posta får enda samme sted. Til økene, til små økene, til for dette nye middelen. Takk for det. Jag måste lukka takka Jan förstått. Det som kommer runt om det hela. Hvis vi tar det liberala först så och vinner lite så har det helt klart att vinna med att släppa att arbeta. Till vinnan till det som budget landet är så vi lukka väl om nattna om onkel blir miljonär. Jag ska nog klara mig. Till att till det vinnan vi ska släppa växa och är samt att det inte får händer skulle jag allt. Men stärska vinnliga företagare där lägger sig inte bara pengarna och gömma en vinnlivsmäver han vill typiskt bygga mer och mer ut. Nu är bara i handsvinne och en handsmäver vill säga en handelgång väl så för en gång vill öppna det nästa och det nästa och det nästa kvärt ger det här att ge vår en arbetsplats att ge vår att vi har trygga karmar till att vinna blir starkare. Så det är helt klart. Ta sociala nu är det jag vet ju att det nu och nämligen det här vi rehabilitering att kvärt vi åter kycklingren men vi må också minnas till resten av familjen. Kanske kon och barn och ett man och barn och allt det där. En annan bara låta så var efter ett gång farmar så ända ger vi en hel avdelning. Babu nyer till så inte vi hinner sjukna som är gera. Look at det kom väl för mig efter. Inte 100% men väl för. Men ta jag kom hem av Richard så var bara släppt. Salaria hit inte gott och ligamliga här skulle jag nog för att klara själv. Men kvärt vi ekonomin. Kvärt vi sån som bara kan vara 3 år då. Jag var ungen jag också som salar för en ett land så där. Jag är ju så jävla tarva då men kanske kommer man hej mer tarva då än är. Så det är en öle viktig pastor av här var sån här ösnen. Och så innanför hälsoverkörelsen är vi huxa inte bara medicin. Ett öle störst medicin och det bästa som vi kunde ha i hemmen till rörsla. Och här i förr vi har så friska goda luft så att en kyckling att vi mäla kycklingen till och nötlon
till att röra oss in i morgon. Och det betyder ju inte att vi skulle ut och rena maraton om månaden. Men att vi bara grundläggande röra oss morgon, få friska luft. Jag vet att jag kan ta sig från mig själv och ta emot som är och ha vissa sjukna som jag har, cysfibrose. Det är alltså det är ständigt pura gröt skriva att hvis vi rör oss morgon så har vi det bättre lunga för upp och vi får fungera som människor på arbetsmarknaden och nu kanske också politiskt. Tack för. Ja, det är ju fullt under vi att psykiatrin i Sverige ska styrkas. Hon är absolut ettbart. Det är extremt viktigt att hon blir uppräfest i kommande framtid. Så till så här 4 solarna som vi kräver, som åker faktiskt som sitter här inne, är det pura eniga. Men åker kunna ha 4 solar och kunna ha 100 solar. Hvis ikke og til nästa vel kommer til å få et konsensus om nøkermål. Lät dere teka fiskevinnskipene som nå færre gyllen. Og høyre av timen som diskuterer her det, at flokker er ikke enige om hese her nøskipene som er kommende gylde. Og i best ånga løt jo at hun verer et høvestema til å kommende vel. Så for godskild Barer og Larsland gjør at arbeid og heva några månader nå til at gjøre at det arbeid skal gjøres og må så eller så få et konsensus om nøkker grunnleggende mål som må vite være tema kanskje pensjonen hvordan så er fiskevinnene hvis ikke dere heva et konsensus hva skulle dere gjøre som fer ut at skulle agitere for sambandsflotjen og komme ut av herrens marsk og komme tape på det. Så och må ha ett konsensus. Det är nejot. Ta det. Ja, det var det. Och så är det bara som ska tacka som man omtas vid andra har sagt. Så, kör så väl. Ja, tack. Ja, jag ska röna kom jocken där men jag hade ivrarna varit ja, som är över inne ja. Jag hade varit samt om det mesta. Men då det kommer till husvinna jocken, här är tropult att bli samt. Det är alltid i ösning att samgången är vurst. Det har stått nu 4 år och är stadigväck inte samt om vad det är rätt att göra. Då det kommer till vidjarryktena så alltid att ödlen ger samt. Och det har vi sett om 4 och vi har rönt av vars på ljus och det är långt tog att vi skulle sätta nej och resurser avled öka. Så kommer rocknemästaren och sjukhusverkstaden som vi har i mitten och ner, inte mitten och säger till ja, gör så väl. Det kostar 20 000 kronor per borgare i färgen. Eika. Hur snackar det? Jo, det är cirka 1,5 miljard. Okej, är det kostar? Nu nämnde jag några hundratals miljoner. Ta hoxa om 300 som formar lakna för landet ju sagt. Men det är inte ivast att vi vilja upprepa sig till öka. Vi har sett och ge som välskajnon till att kvarjon åre vill stäcka av vittjärer och det är inte nöktande för åkara borgare genom välfärdssamfället som kvarjon som är ett av hömsens rikaste samfällen att folk inte får nöjva vittjärer och inte vara sända av landet. Så det händer ju bara till att stäcka vittjärer i august och hon vill i fjöra ända långt i juni, maj-juni man vill stäcka. Vi har sänt folk av landet och få vittjärer. Och folkene lever i øvelsene og kanskje ikke er arbeidsfør å få et vanligt, virligt liv i et halvt år. Og pukkelen bare vekser, ta så 1. januar kommer. Og i samband med feravinnene, som var 8 evnen som heter Jobbøysene, her var nekra meningar framme om hvordan vi øye at skipa feravinnene. Og unga løt i om at hun skal skipast månande bedre enn hun gjør i det, til annars vil det medstå av mittelen føringen så mye stor, at feravinnene vokster, eller vokster i feravinnene fera stekka. Vi er ute gledelig støv i det, at det er en større vokster i feravinnene, og henne vil jeg vite som en liberale flokker, stol og punter, vinnan skal kunne menna seg, men vi skal gjøre det rett. Det skal ikke gjenge til natturene, og vi skal som samfunnet, og de som merkjade på sine åkner og så videre, hjørne og så videre, skulle sjølvande kunna sätta regler i verk och inte minst ösne få vinna penning på sin feravinning. Annars gör det unga mening vid feravinning.
Ta det kommer til, jeg lykker takka ganske vi tar ved folketingshestene. For meg har det vært pura grøyt i langere tøy, sambandsflokken etter hånden i øyneste flokker i fargen som verilig vil rydsraskap. Det har alltid just det grøyt for meg og skjer nå i nekvar. Og jeg halte dette døme som nå kommer fram, at nå vil det til å vitser opp i løkningen om at avtakka folketingshestene. Det skulle ikke halte at man gjør det at man helder at det er nøye til å ha folkeningsessene og til bare fjæs og fjant halte just det stendre vimerskingen noen etter en større sjønløyker av tøymen som gengar nå halte i løktings, akkurat løktingsformer lagt oppskuddet fram, ikke kjøvelslokker, men akkurat løktingsformer, og en av hans parstamånen jo av folketingse løtene, man kallar det for en glantreløyk og at det gengar spela seg nye folketingse. Men sambandslokkeren serverer jo i en rydsfraskapet, serverer i at vi og hønsborgere, serverer i at vi i Røytsnån har lovfjølene til Europa og vi jo i heim, og dette vi til at trykke okkara velferdssamfunnet følger. Så kom jeg til fiskvinna. Det skal langt niver om, nå var Erhard Johansson øyelig grøyer, vi skulle få konsensus om dette mål. Det neka som jeg har rønt, så det få en semjus om målen, Bæge tar vi skuld og færre inn i en samrøying vi samgångene om å få semjo i fiskvinn og malen, og vi ble samt nok så lengt av veien, men nøkker ting vil man ikke ordentlig samt om, så måtte jeg skjøre jøkken ok, heter okkar holdninger. Og vi har nok prinsipper. Nå nevnte Magnus Rasmussen her vi gjennom pensjonsnøyskipanen. Vi var ikke videre til semjo. Nei, det var vi ikke. Da vi hadde nok prinsipper. Mittelen annet til at grunnar opp at den skal ikke skjerjast. Og det er hun nå. Og for framtida pensjonister vil grunnar opp at den øyne vekk. Det som er født 18. januar 1903, her vil grunnar opp at den øyne skåren i mån til inntøk. Og det vil jeg rette opp at på. Og tøy var vi ikke vi i tøyseimen. Da det kom til fiskvinnpolitikken, så halte jeg øyne tøyene vurste okkene, vi skulle være glad for vi ikke var vi i tøyseimen som la båren ta. Tøy, det snues jo om at oppesølle parstens spekland skulle byggjast opp, og enda vær nok at så skulle de alt enda oppesølle. Og jeg må si som at onker var fremme til Øysene, Eivind Jakobsen med landa, nevnte til at da vi så ut i 2012, det var ikke kalla det ubehagelig kanskje, men det var ikke en nem søk jeg skulle gjøre noen, så vi så ut her, og vi skulle byta videre for 1 milliard. Vi visste vel at vi så ut her som politikere, vi oppert, og skulle byta videre at belag skulle tilfonge som var tilkommet okkom vi har sett krøv, som videre på 1 milliard. Og det skal ikke noe løgna, vi tror ikke at han veien at ja, tar som høtt og pelagus løyver åren, tar høtt og nok sånne tilfonge og så videre, så let Øystefåbors av han parsten av flåtanen som var i Kreppo. Så ta var det bedre verande, kan man säga, løyver, fiskeløyver, vøyeløyver som kunne få ut fra galdande fiskvinnlåga, og vi kunne ikke gjøre noe annet, tog til for bjøa i loven og vinnelige fiskebakken som ble oppsøkt av sambandslåsjonen, av Bjørn Karlsrud, hvis du skjei, for jeg tror ikke reisrett noen av fisketilfånd, og man sier, allmenn hånden. Så tar rundt vi da bøyta, og bøyta ble første året 55% til verande pelagiske aktører, og 45% til ærer. Det vil si, ja, onker nevnte løgnebåtene, man flente etter tøy, tar kun ikke fiska, men så finner vi video sendende, fra onkel løgnebåt i Norra, som fiskar i fullt av makrele, så at jeg i orden og tar øyne finko. Men vi er ikke vennagt han at vi som så ut, man sier, vi bor og avkjørte Gustav skulle fiskast, vi hilde at det er så lyttelig trollbåtar er for å da fiska, men det er halvt i ettertøyne vorstokken at tar litt av søyne og har en lyttelig driver om og så videre, men det er så tænt. Det er man som ikke råd opp på i nå. Jeg vil si at det er verre nå, til nå sitter menn i sofene og får høyre, medan de store skipene fiskar kvotene som de skipene tar annars vi hava finnje utlåta. Og det er så ikke veveren, det er ikke en vinnelåga som er stand innefyrir, at menn kunne sitte av sofene og hitta en nødgjørskonsert og tjena nekva penger og på en kvote som tar skipet tar vi i. Så jeg har rønt å skåre jakken også nå og sagt, verande oppsøla, hon fungerar ikke, til alle parter i samtrum, øysten politistemme samtrum fungerar ikke, og hon kommer ikke å fungere under verande løste, så det sier seg selv at bjøa du 15% av 100% hon ut, så hever til atler, til allmänna oppsøla, til atler, så hever han som hever 5% åren og en stauran firma. Ta hever ikke nødgjør
en chans. Han har ikke annet bøyen til hjørnet i kappingen vi tar som 5% fra undan. Så hvis man velger vilen opp på sølen, og jeg hadde ikke til den rette veien under fiskvinnen her, sånne øvelse faktorer, men hvis man velger møgnen opp på sølen, så må det være under jambjø og streiton, for atler tar som bjøa, og det er hun ikke i det. Tog det jeg sier, anna kvart må hun brøytast, etla avtekast. Tilfønnsgjøldene, her er vi lengst han kom forbi. Ta sette sambandslokken harst mot høren 2011, og i møte folkeavløsjonen, og jeg er trøytter av å høre at vi geng og hoppe at denne folkeavløsjonen, vi må ikke her som sambandsfolk geng og sige til. Så det gjør vi ikke. Vi da var ikke oppskott lagt fram sammen folkeavløsjonen som velskøyen. Ikke åtte øyneste åtte. Til vi som setter folkeavløsjonen på plass da det kom til tilfønnsgjøld. Det kostet en av samgången, men det gikk 8 måneder, så var folkeavløsjonen inne i etter samgången og godtog tilfønnsgjøld. Og vinnerne er lengst enn godtog tilfønnsgjøld, men tar ikke at det 4 å kunne menne seg og bygge nytt og ha trykka karmar så at tar vite hva det har forholdes til, ikke bare i år, neste år og 4 år fram, men øysen til neste 20-15 år. Og det er alltid vi å arbeide frem mot hvordan man trykker til. Nå skal jeg kanskje røyne at rundt og kjøtt av. Jeg skal lykke komme inn av nøkker av de etiske virene. Jeg vet vel at det er et emt mål, men vi må som flokker ha en støv og til deg. Og den støven som vi da har tidlig for nekvån åren så igjen, jeg tror ikke å si at det alltid har vært så sambandslokken, men sambandslokken er en brøyer sammensette flokker, og det må vi blå vi av være. Hvis vi ikke vil ha det, så er det kjøtt av vi smalkast og ånke av oss kan hava. Ja, vi bytter at det kristelige mentene støye, men politikken til sambandslokken hever være og ferad være at de etiske målene stendig hver tinglimmer frugjør at ekva det som man vil. Hvis vi færer bort fra tog tankene, så missar vi møyra for minne. Vi må standa saman om det, så hvis vi ikke gjør det, så er det kjøtt av flokkeren, ja, annakvars for tvinningar, edla minkar. Sambandslokken er en brøyer og samansette flokker, og hever nekka grundhuksjoner, middelen annan ta kristelige mentene støye, men hvordan man tolkar ta kristelige mentene støye, ta vita vi ødel inni her, at det er ølja imest. Og tog er det at imesløygen og i flokkjonen må standa frugjør tjekk for en åndstökken tinglimi og i etiske mal. Ta det gjem til ånne vidskifter, ta øya vid og skulle vi som flokker standa saman og finna semjer, men da det kjem til etiske virene, to først ikke brøtt kjensler til folket, så er at det ble samt om de virene. Så jeg skal bare holdt lentan tenke sammen om at endamålet til sambandslokken i den kommande samgången er sjølvande å skapa og styrke menningamølegene til okkara vinnon, okkara høvesvinnon, og hvis vi husker om høvesvinnon som vi har i det, så er fiskvinnan alltid være og for framhalden av være, okkar høvesvinna, saman vi elvinne som kommer rettelig av 4 håndstend nå for ut vi helten av okkar utflutninga. Feravinnan er vøkstre, og vi skulle trykke framhaldande menningamølegar i ödlomvinnon, og ikke minst i hesomvinnon. Vi vilja som øynaste flokker av tinkje rysfraskapen, til øyet å slå tøvnan anno på, og ikke lete okon koe av, ja, men tid vilja ikke stand eknom bøyne og så videre. Tvørste med det jo ta vilja vid, er påstande at farja folk er hønsens fralsasta folk og i hønsens besta lande. Og et annet mål som vi da nevnt flere fra her, og som vi begynner vi til å øsne at vidgerartrykten verer et mål som er et mål som sambandslokken fer at sette i versk, fer at bruka penger på og i en kommande samgang og samstarv. Så nå er det så døvrastekker, og vi begynner atter 13-20 sambandsgrunne, så ta er vi godt om alt kunne være til at skraien i ettermiddag er øsne nok så tøtt. Takk for sånn. Ja, lukka Arend i røysa til grunn. Jeg har vi øyts på samvisken, det er glemt i øyne røyre. Det har vi Handal, han skulle ikke ha en vimersing, så vi har lukka lov hånden frem med, så han... Ja, men det er øyla godt å slippe seinas, så får bare noen vimersing gjørs, det er ikke galt. Men jeg skal gjøre skjort, jeg vet at det er svang og trøyt og heitsig reisende. Det som jeg hadde øyla viktig nå, man er jo svidig hårst til seg gav røyene i morgen, og bare takk for den gav røyene, jeg hadde noe gav, og selv at det sørste at du sagt det var øyla godt.
Det som jag hade alla viktigt för sambandslotten. Det är att troer är intakt. Det är folk vet att det sambandslotten till lastlarna så levererar jag vörna. Det har just ödlig årene och grava sidisamgång. Hvis du teger til årene fra 50 til Klappan vær, sambandslokken leverer i vørene. Og hvis du går av tøyre etter. Teger fra 2008 til 2015, sambandslokken rundt lastet leverer i vørene. Ta videre det Guds videre det, ta videre ut kring om landet noen, at det som er just det, at henda samgången kan hesta og henta noen lagthangande ber til årene takka for. Det er arbeidet som søysta samgången, vi kan lege i Holm i Hansen, så løk man i 8, og ågene landstunnen, til återsen i åge framtid, som blev hoja ut av sittande samgången. Til de som i det gjerra til at dere heva et fantastisk land å bygge i. Og til de som er just det, at henda samgången hever klara å brukt 1 milliard mer enn 8 kunne brukt. Det skulle vi være klare i år. Tog det er øyla viktig til det til det kommande veldet, at åker kunne bytja til alle de opp, at sambandslokken er tann som leverer vørene. Og det sørger for det som er sier, at fiskvinnepolitikken ligger til hånden. At til ivermalen som er det, til være fjernei, så at vinna vei hva vi gjør. At vinnan som er fiskvinna er lykka trygg som er alvinnan. Og også eisen trykker til at det er karmaner som slår til for at mennene samfunnet for å skapa budskap og vokster, for å skapa mer inntrykkur, at åker fremja til. Og det gjør vi bedre handelsavdal. De 8 til, så får vi den eksport som vi har. Og vi er eisen trykker til at orske ikke vil ment. De 8 er en orske som er grøn, 8 mer kapasitet og større muligheter innenfor orske ikke, så har jeg veldig trobelager fremtiden. Jeg veldig trobelager. Og skjev, som kommunen eier, kommer ikke litt av han ensamhet. Tog må du ikke skapa muligheter for at jeg kunne komme ned nettet og veita orske eisene. At man menner hverandre orsker, grønne orskjelder. Og et mål av det som vi må lykke nevne og Arje slutt av, det er et mål om noe nordisk, som vil være fremme i søstene. Jeg hadde det helt utroligt. Ja, det sitter samgångar som skal etter seg være en kombinasjon av en sambandsynne Janaflotjer og resten av noen løyska folkene, som får da fyrir tog at 3000 føringar som løy av diabetes ikke skal få beste vitsjer. Det løy jo svartast onkel, for å si akkurat som det er. Og jeg vågner til at sambandslagene sammen med resten av politiske skipene er først for å få seg avtale i hus og noen nordisk fonton som gjør til at hese 2000 menneskene kunne være trykken hånden og få det beste vitsjeren. Til så som nå er alt for folk affæra til å komme det vel og hugsa om hvor flokker er best til å sørge for at det hava en framholdende gode vel for det forrige og til sambandslag. Takk for det. Ja, takk for det. Hatta var det. Vi får nå til døvere. Døveren er ny under restriksjonene. Vi møter her, ja, vi begynner 20 minutter i 8 stundeslige.